Så fløy vi til Phoenix, og da delte vi jo hotell med Boston Celtics. Jeg snakket litt med noen G-League-lag og sånn. Jeg har fått noen tilbud der. Men du må på en måte earn your respect, da. Sånn på bortebane og sånn, hvor det er liksom så sykt høyligt. Noen ganger så er det lettere å deale med enn... Jeg så det var en post. Lykter i Spania, ikke sant? Og så kom det noen, det var noen reportere i Spania. Ja. Som fant ut på en måte, og de liket det. Okay. Så det er jo, alle vet jo hvor det er, men klubben har ikke, jeg har sagt det da, typ. Som er ganske sånn, ja. Hvordan går det an, liksom? Jeg tar faen, jeg. Så jeg vil jo tro at de skal ut med den snart. Holy shit. Det er jo dritsmøt. Det er jo helt rått. Jeg tror det blir dritbra, ass. Det er en skikkelig god følelse, ass. Og det er litt kult, da. Jeg startet i ligaen under for et lag med bunn 5 budsjett i ligaen under, liksom, og så 4 år etterpå, måte, så har man tatt steget til en ligaen over, da. Hører jo om den ligaen hele tiden, og det er på en måte den som setter standarden for hele Europa, da. I år har det vært helt latterlig hvor bra Spania har vært, altså. De hadde... Real Madrid var best i Europa, vil jeg si. Ja. Vant regular season i Euroleague, da tappte de finalen, men helt klart der, liksom. Barca er jo alltid bra. Ja, så har du Valencia, kom nesten til playoffs. Baskonia kom til playoffs. Ja. Så det er 4 Euroleague-lag. I Champions League hadde vi 3 av 4 i Final Four. Fy faen. Da hadde vi 2 lag i semifinalene, tror jeg, i Eurocup, og det er helt latterlig den ligaen der, altså. Det der er jo helt sykt. Det er jo liksom sånn her, du kommer jo ikke så jævlig høyere i Europa, gjør du det? Du kommer ikke, altså, egentlig kommer ikke, altså greia også er sånn, de ligaene funker veldig sånn, litt som fotball selvfølgelig. Det er veldig forskjell om du spiller på City eller Sheffield United, liksom, altså, skjønner jeg mener. Det er liksom, så, men ligaen i seg selv er jo den beste domestic-ligaen, da, utenfor NBA, liksom. Det er, fy faen, det er litt kult. Det er dritfett, det er jo episk. Men jeg må si sånn her, når du trener så hardt som du gjør, liksom, så må du jo et sånt point på bussen her, ja, men selvfølgelig skjer det her, for at du har liksom jobbet så hardt for det, og levert ikke minst, da. Riktig, sånn. Riktig. Men hvordan er det hvis du har en bra kamp, da? Nå er vi forresten i gang, bare sånn at du... Ja, ok. Ja. Bare, ferdig. Ja, ikke sant? Ja. Nei, men sånn, er det sånn, når du da har, liksom, ok, du trener steinhardt, og så får du resultatet fortløpende, sånn, ah, nå hadde jeg en jævlig bra kamp. Ah, nå vi leverer bra resultater her, vi vinner mye, liksom, og er en bidragshytter. Ja. Er det sånn, bare sånn, hvor er det i hodet ditt? Er det sånn her, du bare sånn, faen, jeg skal fortsatt, jeg skal høre, jeg skal være, altså, jeg gir meg, altså, ja, riktig. Jeg tror det er ganske morsomt det der med atleter og det mentale, da. Ja. Fordi det har blitt mer og mer opps på, spesielt siden jeg ble proff, etter college og så videre. Fordi du vet når du er yngre, du er junibasket og, ikke sant, da spiller du jo bare, ikke sant? Ja. Da er det bare gøy og moro og sånn, og så kommer jo alle disse ekstra tingene etter hvert, da. Men jeg føler det å være en idrettsutøver, det er en veldig sånn fin balanse på det å ha den selvsikkerheten på, ja, selvfølgelig er jeg god nok. Jeg har puttet inn arbeid og alt det der, ikke sant? Mm. Altså, selvfølgelig fortjener jeg å høre hjemme her. Ja. Men så har du også den der andre biten av det, som er liksom, nei, jeg må jobbe hardere, fordi altså, nivået jeg skal til, og de jeg spiller mot, er såpass gode, så har jeg jobbet nok, har jeg gjort det som skal til, ikke sant, har jeg lagt ned arbeidet, så er hele tiden, jeg føler utøver er sånn der en fin balanse på mental illness nesten der, hvor det er liksom litt for selvsikre av og til er litt for usikre, da, på om de har jobbet hardt nok, ikke sant, som blir den driven til å jobbe mer, da. Ja. Det er veldig interessant, da. Mm. Men sånn som når du får, altså, kan vi vel si det, det er vel semi, eller hvordan blir det her med ny klubb? Er det liksom... Ja, jeg tror vi kan snakke om det. Ja. Vi kjører på, vi kliner til. Du hørte det her først, ikke sant? You already know, so. Det er fordi du har annonsert at du er ferdig i Bonn, i Tyskland. Yes. Og at du er klar for en ny klubb. Yes. Men den nye klubben har ikke bekreftet det enda. Ja, det er vel, alt er jo signert og sånn, det er vel bare en, ja, en kunde-announcement, da, unna, så jeg tror det er vel i kortene nå snart, vil jeg tro, denne uka her, vil jeg håpe. Jeg har jo bare lyst til å bli ferdig med det, få det ut der, og ja, alt er in the open. Ja, men få det ut da, hvor er det du skal nå, Harald? Jeg skal til Bilbao Basket. What's up? Ikke sant? Sykt, og det er øverste nivå i Spania. Øverste nivå i Spania, riktig, ACB. Så hvis du spiller mot da, altså Barcelona, Real Madrid, Valencia, Malaga, hele gjengen.
sykt. Det er jo, så hvordan føles det da? Altså, det er jo liksom, det er noe av det øverste kan komme på av klubbnivå i Europa. Ja, det blir morras. Det er det er litt sånn der, noe jeg har jobbet for på en måte hele livet på en måte. Ja. Altså, det er jo de stegene man vil ta, og det er på en måte det beste du finner da, i hvert fall her i Europa. Ja. Nivåmessig, og de, jeg startet jo proffkarrieren min etter college, i nivå 2 i Spania, på en av de lavere lagene der. Så nå 4 år etterpå har jeg på en måte klart å komme til den ligaen her, da, og det er jo bevis på at jeg har gjort noe riktig i hvert fall, along the way, så ja, veldig, veldig moro da. Ja, sykt altså. Det er jo dritfett. Altså, det er jo, og så det kuleste, sånn, sett fra en sånn, utenfra da, som er jo en jævlig fan av basket da, det er kult å se at vi har nordmenn som klarer å levere på et høyt nok nivå til å kunne spille i øverste nivå Spania, liksom. Altså, du skjønner, forbildemessig og inspirasjon for den neste generasjonen, så er jo det liksom, jeg synes det er også en viktig del av det. Jeg skjønner ikke du nødvendigvis, eller jeg vet ikke om du tenker på det, men liksom sånn, vi som ser på det her er jo sånn, faen så bra at han har sett en standard som bare er der, liksom. Ja, det er dritbra, liksom. Ja, jeg tror jo det er at, jeg tror forbilder er kjempeviktig, og jeg prøver å være litt obs på det. På en måte gjøre min jobb da, til å liksom kunne banne vei for neste generasjon og gjøre det jeg kan for å vokse norsk basket, men samtidig så føler jeg at jeg bare er Harald, liksom, hvis du skjønner hva jeg mener. Det er liksom, det er en rar følelse sånn sett. Og så vil jeg også si at altså, jeg hadde ikke vært der for, hvis ikke var for veldig mange andre, og jeg har jo mine jeg har sett opp til, liksom. Altså, Karamo for eksempel er jo en kar jeg har, jeg er ikke sikker på om jeg har spilt pro fortsatt, hvis ikke det er for han, liksom. Han hjalp meg jo masse, spesielt tidlig, da, og liksom hvert steg på veien og sånn, så jeg har han alltid vært en kar da. Jeg har snakket mye med og spurt om råd og diverse. Ja, for han har jo, spiller han fortsatt ute med? Han spilte i Orense i Leb Gold. Yes, okay. Så ja, alltid kvalitet han ute. Ja, han er beast. Ikke sant. Men han har veldig skadet, ikke det? Jeg har slitt med ryggen og sånn, litt sånn kroniske problemer der, ja. Så det er jo utrolig kjipt da. Ja. Jeg er jo helt sikker på at han hadde vært, sikkert vært i ACB nå, ja. Hvis ikke det hadde vært for de ryggproblemene og sånn. Så veldig uflaks der, men ja, jeg er veldig takknemlig for han. Og, ja, Karl var jo kul kis. Han er drittart. Jeg har jo egentlig vært bekjent med han når jeg jobbet i TV2, da, så jeg egentlig ikke snakket med han før det. Han var, det går jo. Ja, ikke sant. Så jeg bare digger Karl, altså. Ja, best energi i rommet. Ja, han smiler spes. Han kødder. Absolutt. Hvordan synes du, sånn her, landslaget nå, liksom, Ukraina endelig sparket det i gang, vært i egentlig, ja, 2 år nå, ganske sånn kontinuerlig med kamper, og prøvde å kvalifisere seg litt, eller prequal og alle de her tingene. Ja. Jeg har noen prequel til noen prequel, ja, der. Jeg blir ikke klok på det, men labyrint av et oppsett her. Ja. Men hvordan er det liksom, jeg vet at det er jo ingenting som er så kult som spiller på landslaget. Altså det er jo det er for noen kid, noen ser som opp til. Altså, ja, jeg tror det, for det første tror jeg det er kjempeviktig for norsk basket, liksom. Jeg tror det er viktig at liksom de yngre har noe å se opp til, og at vi kan liksom være på en måte det, ja, være liksom flaggbærerne for norsk basket, ikke sant? Men så er det jo utrolig gøy da, å liksom spille med, som du også vet, norsk basket er ikke så stor, så jeg ser jo på det som en familie, liksom. Så det er liksom, uansett om man spiller i, er fra Oslo, er fra Tromsø, er fra Bergen, hvor enn det er fra, da, har du vært innom basket, liksom, og møter noen andre da, som har vært innom basket på et eller annet tidspunkt, ja, så føler du det samholdet, ikke sant? Klart det. Og jeg tror jo det at, så mange av de på landslaget er jo folk jeg har spilt med og mot siden jeg var 14, ikke sant? Ja, ja. Så det blir jo liksom, de der vinduene og sånn i løpet av sesongen er jo supergøy for meg å komme hjem og få spille med de gutta og teste krefter mot større nasjoner. Da. Ja. Hvordan synes du det er liksom overgangen der, sånn, fra at du spiller med en gjeng som er altså, i klubblag, det er eget system der, det er liksom, det daglige der, altså, overgangen til at man er på samling, så er det ikke så mange treninger før kamp. Altså, jeg regner med at dere er ganske drillet på hvordan EKF ønsker at dere skal spille den biten der. Ja. Men det er samtidig, dere har liksom ikke så mange timer i lag på banen før dere er ute og spiller kamp. Nei, det er noe vi har snakket om en del. Ja. Vi har jo altså, ikke de største budsjettene og sånn, så vi får jo ofte ikke så mye treningskamper og treningstid da, som mange av de andre landslagene har. Nå skal vi jo til Madrid om et par uker, og da får vi jo noe matching da, og det blir bra. Portugal og Dominikanske Republikk, ja, og et eller annet sammensatt lag med noen spanske proffer, ja, tror jeg. Tøft. Ja, så det blir moro. Men jeg tror jo det at det blir jo bedre og bedre, tror jeg. Nå som vi har fått mer og mer tid sammen, og du får inn
når som de yngre gutta også har fått litt mer tid med oss, og de begynner å kjenne seg på prinsippene og systemene til Eckhoff da. Ja, ja. Fordi han har jo, jeg mener at han er en av de beste basketgjerne jeg har vært rundt. Han er helt i verdensklasse, altså, ja, ja. Med sånn X's and O's og sånn. Ja. Men det tar jo litt tid. Du kan ikke hoppe inn der fra gata, liksom, og så rett inn og skjønne deg på alt. Så det tar litt tid, det er en prosess. Ja. Så jeg tror jo virkelig at vi har steg vi kan gå, og masse potensial å jobbe med. Ja. Hvor viktig er det? Folk er jo veldig sånn, de jeg har snakket basket med her, er veldig på det her med size. Liksom, skal vi få prestere internasjonalt, så må vi ha mer size. Vi må ha større gutter, vi må være, altså, vi må være sterkere, større og høyde og så videre. Altså, i hvor stor grad føler du at det liksom er en sånn viktig faktor for å kunne lykkes internasjonalt? Du er jo som, selv er jo ikke du er jo ikke 2 meter. Nei, nei, jeg skulle gjerne vært 2 meter. Ja, det var det for all del. Du skjønner hva jeg mener. Ja, absolutt. Du har likevel klart å komme på et visst nivå. Altså, ja, ja, absolutt. Og levere kontinuerlig på et nivå. Ja. Hvor viktig er det med size egentlig? Så, hva tenker du om den der biten? Ja, det er jo, jeg tror det er forskjellige måter å se det på. Altså, sånn, jeg tror det er viktig i den form av at de gjør litt sånn insurance da. For eksempel for oss da, de kampene vi har vært veldig bra, da har jo for eksempel skutt veldig bra, ikke sant? Ja. Og når du ikke har den sizen, så føler jeg at da må du på en måte skyte bra, så hvis skudden i dag ikke faller i samme grad, så har du på en måte mindre å falle tilbake på da, hvis det ikke sitter, ikke sant? Så du blir kanskje litt mer versatile på en måte. Ja. Men så tror jeg det også er litt sånn, jeg føler vi har begynt å få litt annen, for vi har kanskje ikke femmere som er liksom 2-10 høye, altså, ikke sant, de karene, men positional size føler jeg vi begynner å få litt, da. Vi har noen vinger som er liksom, ja, du har Chrisse Bo, som er liksom, ja, 2 meter, Tobias Rotegård, altså Christian Kjørlund, altså disse gutta her da, som er liksom 2 meter på vingen, og som kan skyte, sprette, altså gjøre disse tingene da, og det er jo ganske internasjonal size, og virkelig litt switchable, og Bona har jo vært viktig for oss i de 2 årene her, og ja. Så jeg tror vi har noen size på andre måter, begynt å få det i hvert fall. Ja. Så har vi noen yngre, større karer nå som er på vei opp, som jeg håper fortsetter å jobbe og bli til noe bra. Ja, klart. Og jeg føler at det er sånn der, en moderne bygg, kan man si. Ja. Liksom, det er helt vanlig at en guard som spiller ute på trepoengeren er over 2 meter, ja. Atletisk, det er jo bare, altså, det er jo bare en guard. Ikke sant, ja, ikke sant. Big i dag er jo sånn, det må jo være 2,20. Ja, ikke sant. Så han er hos Danmark. Ja. Han er jo... Ja, de har jo et par karer der, ass. Ja, ikke sant. Da først skjønner jeg, ok, shit, det er liksom en big. Men som du sier igjen, hvis du klarer å få til å regne litt fra 3 poeng, ja, så er det liksom sånn... 3 poeng er mer enn 2, det har alltid vært det alltid vært, liksom. Ja, ikke sant. Så det er jo, ser du bare på Golden State, liksom. Ja, ja, det er matten i det, ikke sant? Det Boston Celtics i finalen nå, er jo, det er jo greia deres. De skal skyte mer i 3 enn alle andre, ikke sant? Exakt. Så det er jo, ja. Men ja, jeg tror jo det at det er liksom, alt er jo styrker og svakheter, ikke sant? Så hvis vi kan liksom få de større gutta da, så til å dekke oss mindre garder og sånn i rom da, ikke sant? Ja. Trekke de ut fra kurven. Det er jo bare, det er fysisk det. Når du er større, så beveger du deg litt treigere, ikke sant? Klart det. Så prøv å utnytte det på andre måter, da. Få det til å bevege seg og sånn. Men til slutt så ender du med at du må sette disse skuddene, da, ikke sant? Ja, så jeg tror det med litt størrelse i hvert fall, så tror jeg vi har en større sjanse, spesielt i forsvar og sånn, da. Ja. Og compete litt mer med disse større landene, da. Ja, ja. Det er jo noe av det som har skjedd med for eksempel Island, da. De har jo veldig mye kvalitet da, i de lagene de har nå. Men de har jo også et par store karer da, fått. Og det gir jo de en litt annen dimensjon til å spille mot disse landene, tror jeg da. Ja. De er sånn interessant, på en måte de går sånn og breeder spillere og lag på, de har sånne regler på at det er ikke lov å ha amatørtrenere, alle skal ha en viss utdanning i bunnen og så videre, sånn, fra tidlig av liksom. Ja, i alle sporter. I alle sporter, ja. Sånn, så de er bittelite land, men klarer likevel å hevde seg liksom. Fascinerende. Veldig fascinerende. Ja. Men bare sånn, hvor annerledes det er kontra Norge da. Ting er veldig på frivillighet, og det er gjerne en far og mor som er coach til Ørlig liksom. Lygnad sånn. Ja, det var dårlig det altså, men det er bare i så system kontra oss da. Gitt at de er så få, de er jo, kan jeg mene, under 1 mil. Ja, ja, det er det. Ja, det er jo bare noen det er vel 300 000 eller et eller annet rundt her. Ja. Det er liksom flere folk som bor i Oslo. Ja, ikke sant. Det skal være vittig. Ja, ikke sant. Nei, jeg tror det på en måte blir et av de neste stegene da, for norsk basket, det er trenerutdanning, ikke sant? Fordi at veksten med spillere nå har jo vært stor, ikke sant? Vi er jo over 20 000 da. Og da jeg dro til USA for
Uff, det er nesten 10 år siden. Det er trist. Hvordan sier det ikke det, bro? Det er trist. Men da var vi jo 10.000, så det er jo halvparten, ikke sant? Så jeg vokst masse da, men tiden flyr, ja. Ja, det er sykt. Ja, det er jo 6 år siden jeg dro, liksom. Ja, ikke sant? Det er sånn, det går så fort. Men du var inne på USA da. Ja, riktig. Hvordan var det liksom... Den prosessen der med å komme seg dit for din, du hadde jo en del landskamper, og selvfølgelig levert bra i NM og sånt. Hvordan var det, du vil si scoutet på, hvordan funket det? Ja, det startet vel, det var gjennom landslaget for det meste da. Ja. Litt i nordisk, men mest de der junior-EM-tidene. Og det var mest U18, der scoutes ofte mest. U16 liksom litt tidlig for colleges og sånt, tror jeg. Ja, ja. De sender ikke like mye scouts dit, men U18, det var liksom, da spilte jeg opp et år da, så det var med 96-klassen. Ja, ikke sant. Det var kjempegøy, vi hadde en bra turnering der, vi finner seg jo 10 eller noe sånt, som er best et herrelag har klart i hvert fall. Eller, ja. Så det var veldig gøy. Ja. Og da er det jo sånn, ja, begynner å exchange noen e-mails og sånn med noen trenere, og sender noen film frem og tilbake, og så holder man liksom kontakten da, og så... Ja. Følger du med deg det året, så var det hele den, det husker kanskje du, men da var det jo dramatikken når vi ikke fikk lov å være med i EM året etterpå. Ja, det husker jeg, det var beprintet t-skjorte og greier. Det var snakk om et sirkus. Men, det var sånn der, folk som hadde printet sånn her, NBBF knuser drømmer og sånn der, jeg bare, åh, ok, bestemmer det var kutta. Ja, det var rundt der, så vi fikk jo ikke, så det skulle jo vært U18. Mitt år da, ikke sant? Mm, ja. Og det hadde jo vært, det er jo veldig viktig for scouting det ja, året der. Så det vi gjorde i stedet da, det var jo at vi hadde noen dugnader og samlet penger og sånn, så den samme gjengen, vi var jo ganske close, så oss og foreldrene våre da. Fordi det var hovedsakelig Kjelsås og Sandvika, de juniorlagene der som var det landslaget da. Og så dro vi og spilte AAU, så vi dro til LA og Las Vegas og spilte turneringer der. Ja, for det husker jeg sett at dere var. Og det var i regi av Øyvind Lundestad da. Ja, ikke sant. Superbra kar, ikke sant? Ja, ja, ja. Full ordnings da, ikke sant? Fantastisk. Han ordner. Ja, han ordner det, ja. Så da var det jo, ja, for han enda flere coacher da, og så enda mer exposure, og så dro jeg på et par visits den høsten, og så, ja. Ja. Så ble det Montana State. Ja, ja, ja. Shit, altså. Men, og der var det sånn, Montana, det er jo litt sånn, jeg føler at hvis du som er nordmann og kommer dit, så blir det litt sånn, åh, han er norsk, liksom. Ja, er det gal? Er det litt sånn? Det er mye snarere, bestefaren min er fra Norge, ikke sant? Altså, sånn der, ja, vi er relatives, og snakker om lutefisk, og det, ja, alt det der, ikke sant, stereotypene der. Ja, fett. Men, det er så hyggelige mennesker der. Ja, jeg hadde 4 kjempefine år, ass. Ja. Hvordan var det å komme inn der da? For første gang når du, sånn, når du landet der og bare... Ja. Hvordan var det sånn... Er det sånn at da kommer en coach og henter deg på flyplassen og bare... Er det på det nivået liksom? Ja, akkurat. Og så rett inn på dorms da. Ja. Første kvelden er ganske jetlagd og jævlig. Og så tror jeg vi hadde trening 8 dagen etter eller noe sånt. Altså rett på trening dagen etter da. Ja. På noen lagtrening... før vi hadde camps vi skulle coache. Og, altså det var rett på kjør da. Ja, Og det er jo litt kultursjokk da, det er liksom, det var første gang jeg flyttet hjemmefra, masse amerikanere, folk jeg ikke kjente, yngst på laget, ikke sant? Og så kommer han lille spinkle karen fra Norge, ikke sant? Og de, hvem er det her på en måte? Så det tar jo ofte litt tid, du må på en måte earn your respect da, når du kommer bort dit, men det var, jeg ble tatt veldig godt imot da, og jeg likte jo litt den kulturen at det liksom, de jobber hardt på banen og sånn, og utenfor banen så er alle venner, ikke sant? Ja, exactly. Så det trivdes jeg veldig godt med. Ja. Men det er jo det, jeg kom inn dit og visste ikke helt hva jeg skulle forvente. Alt man hører er jo bare hvor tøft college er, ikke sant? Mm-hmm. Den der, spesielt mot freshmen, sånn førsteårsstudenter spiller ikke sant, alt det der. Ja. Så jeg kom egentlig bare med en mindset og prøve å gjøre det så bra jeg kan, og se hva som skjer, egentlig. Ja, Så det gikk jo veldig bra, ikke sant? Altså. Ja, det har vært mye moro tidligere der. Ja. Ja. Men hvordan var det sånn, hvordan var det helt vanlig preseason treningsdag da? Hvordan så den ut i antall treninger? Ja, på sommeren så var det ganske, ikke rolig, men da var det ikke like mye. For det er en limit, det må være en limit på hvor mange timer du har lov å trene, ja, liksom, lag i uka. Så, ja, det, men de lurer jo på flytte linjen her da, for å si det sånn. Det er bare hvis du kommer og sjekker fra et sted, så bare, ok, det er sånn
sånn er ja, offisielt. Ja, de sa jo sånn her, ja, dere gutta skal spille pick-up, altså valgfritt da, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Onsdag morgen, liksom. Valgfri vekter torsdag kveld, liksom. Det var litt sånn. Men på sommeren så er det jo ja, litt mer fritid og sånn, men da var det som regel, vi løftet vel i hvert fall 4 ganger i uka, og så hadde vi 2 eller 3 individual workouts, som var cirka en time lang eller noe sånt. Ja. Og så var det noen pick-up runs på kveldene da. Ja. Så ble det veldig moro. Ja, visst. Men jeg merket jo det da jeg kom fra Norge da, at liksom treningshverdagen når du spiller juniorbasket og seniorbasket, og du går på idrettsvideregående liksom, altså det er EQ på Vang, toppidrett. Ja, ja. Det var liksom, jeg gikk jo egentlig ned i antall timer, i hvert fall sånn lagmessig. Ja, ok. Så det var litt sånn der, og det er sikkert flere nordmenn som har kjent på det nå, jeg vet ikke med deg, men... Men det ble veldig sånn, fordi fokus, spesielt når sesongen starter, så er det jo laget det er fokus på. Mm-hmm. Ikke like mye individual development, ikke sant? Nei. Så jeg tror mange går på den at de bare, de går for, de gjør bare det som er required, da. Alt som er satt opp, det gjør de. Og ikke noe ellers. Og det var jo en sånn læringskurve for meg også, da, at liksom, jeg må på en måte ta eierskap over min egen utvikling selv. Yes. Så jeg blir jo liksom sett opp timene riktig, sånn at jeg fikk en egen trening med en coach på morgenen. Ja. Så jeg liksom passer på at jeg fikk min... mine repetisjoner da, så når lagtreninga kom så var jeg ikke avhengig av den for å bli bedre, ikke nei, sant? Nei. Jeg føler at jeg har trent det færre timer ja, i USA, men, men mer effektivt. Det er jo også, ja, det er veldig sånn på ikke noe time wasting og sånn. Nei, ikke sant? Og det er sånn, jeg husker jo, jeg gikk jo på idrettslinje selv, da var det 3 treninger om morgenen eller på uka, og så var det, hadde vi 5-6 lagtreninger avhengig av kamp eller ikke. Ja, ikke sant? Men det var liksom, man merker at du gikk bare og grindet i et sånt kjør, det ble liksom ikke, jeg fikk aldri tid til å restituere imellom. Ja, ikke sant? Så bare, når ting ble lagt litt mer til rette for ting og tang, og bare når det kommer til løfting, men også skills, og da typ preseason, mye pick-up og den biten der, og når det er ordentlig preseason, så er det liksom full rulle da. Men at jeg hadde gått, jeg tror jeg gikk ned 3-4 timer i uka, mindre trening, men allikevel mye bedre kvalitet i hvert minutt, liksom. Ja, ja. Så man fikk jo en sinnssyk progresjon, og klart å restituere mer. Absolutt, absolutt. Dette fysiske ability blir mye bedre, på grunn av at du får litt mer hvile, liksom. Og selvfølgelig med, kanskje litt mer dedikasjon på søvn også, sånn at man ligger i en dorm og sier sånn, ok, nå er vi ferdig med siste klokka 9 på kvelden. Ja. Da er det hjemme og bare spise og sove, liksom. Ja, så det er en ny trening tidlig på morgenen. Ja, sånn, på nytt, ja. Så man begynner sånn, ja, og det er alltid interessant det der. Altså. Jeg får jo spørsmål om det ofte på sommeren, da, når jeg er i haller og de yngre spør liksom, ja, hvor mye trente du da? Det var 14 og 15, og hvor mye skal jeg trene, og bla bla bla. Ja. Og det er litt sånn, det er vanskelig spørsmål å svare på, da, føler jeg. Fordi det er liksom, jeg tror det kommer veldig an på hva du putter i de timene, som du nettopp nevnte. Da. Altså, det er liksom, det er du kan være 5 timer i en hall og ikke gjøre noe produktivt, og du kan være 30 minutter i en hall og få en skikkelig god økt, liksom. Faktisk, det er veldig sant. Det er sånn, jeg leste jo biografien til Rob McClanahan, heter han. Ja. Han er jo treneren til Kevin Love, jobber med Derrick Rose, Russell Westbrook, ja, okay, litt innom Stephen Curry, altså helt top talent da, ikke sant? Ja, ja, ja. Og han sa jo det at noen av de stjernene han hadde, mesteparten av de, var, en workout var aldri lenger enn 45 minutter, liksom. For han bare i deres tid var så verdifull, og kreftene var så verdifull, at det å liksom dragge en trening til 2 timer, liksom, det er ikke noe verdi der, da. Så de prøver liksom å få det så kort som mulig, og bare rett til poenget, da, og så ut, ikke sant? Jeg tenkte sånn, når jeg ser tilbake på det, så sånn, også på lagtreningen, så, ja, vi hadde, noen ganger så hadde vi 4 timer treninger, det var liksom bare for å være jævlig, liksom, bare for å få masse, ikke sant? I sånn preseason var det bare helt sykt, men når vi var in-season, ikke sant, vi snakket om 2 kamper i uka, det er liksom omgjøret bare at, ok, vi må inn, gjøre det som skal gjøres, og korrigere det som skal korrigeres, kjøre det med set, spille mot det, sånn her løser vi det, men tenkte på, ok, sånn, man føler at det er kanskje 20 repetisjoner, liksom, så sånn her, nei, det er bare 12, men hver enkelt run er så sinnssykt viktig at bare sitt. Ja, jeg er 100%. Når du sitter og ser film først, og går i detalj på hvordan de skal løse det, så har du bare 10-15 runs på banen med setet, for du gjør det i kamp. 100%. Men for at det skal gjøre 40-50 masse, det er ikke det. Nei. Det er sånn at hver rep skal være av høy kvalitet. Ja, ja. Så du kan get in, get the job done, get out, liksom. Ja, og det var jo, det var hele vårt, eller coachen min i år da, i Bonn. Ja. Det er hans, liksom, et av hans mantra, liksom. Okay. Let's not waste time, ikke sant? Fordi våre treninger, vi hadde jo veldig mye kamper da, vi spilte jo Champions League også. Ja, ja. Så det var ofte liksom kamp på søndag, og så flyr vi mandag til Istanbul og spiller på tirsdag, liksom. Ja, ikke sant, shit.
Og da har du nesten ikke noe tid på banen, ikke sant? Så det var jo mye sånn snakk om effektivitet, og vi hadde noen treninger som noen ganger varte det bare en time, ikke sant? En lagtrening en time, det er jo ingenting, ikke sant? Ja. Men veldig intenst da, så var det ofte sånn, ok gutta, det er fem minutter, setter på fem minutter, ikke sant? Så skal vi jobbe mot deres forsvar, ikke sant? Men da blir det hele tiden sånn, si, for alle har jo hatt de dagene hvor ting ikke klaffer, og det er litt sløvt, ikke sant? Klart. Da stopper han liksom, nei, la oss pick it up liksom. Vi skal ikke trene lenge, men vi må ha kvalitet når vi holder på da. Exakt. Men, så det tror jeg er viktig. Men jeg tror også sånn, i hvert fall når man er yngre da, ja. Jeg tror det er viktig det der å også ha tid i hallen hvor du leker. Jeg tror det er viktig å ikke få et sånt forhold til basket at det blir en jobb når du er 15, ikke sant? Ja, ja. At du liksom har den der tiden i hallen hvor du spiller noe 21 og noe horse og kødder med gutta og kanskje går inn i butikken og tilbake igjen, ikke sant? Den der, ja, ja, ja. Den der lekenheten tror jeg er viktig da, for utvikling, og at du bare får et godt forhold med basket også, ikke sant, hvis jeg mener. Ja, og, ja, 100%. Og det der med bare sånn, det kreative, altså basket er jo, det er jo litt sånn, det er rart å si, men det er jo en kreativ idrett på et vis. Absolutt. Det handler om liksom å, når du skal finte noen, eller du skal, det er bare, jo mer du har lekt med en kula, og bare freeride, freestyle litt, altså, det er liksom sånn, det er som en koreografi som du kommer på on the spot. Ja, absolutt. Og så har du dine moves, men du har liksom mulighet til å, hva heter det, når du improviserer, liksom bare gjør det. 100%. Ja. Jeg tror det er viktigast det der å bare huske at man også må leke litt, og det skal være morsomt, og det er ikke lekser, hvis du skjønner. Nei, når det er egentrening, skal det alltid være lekser, ikke sant? Nei, det kan være spille King of the Court eller 21, eller altså noe sånt da, ikke sant? Helt klart. Så jeg tror liksom ofte noen kids nå da, det blir liksom veldig sånn, inn på YouTube og se hva NBA workouts og personal trainers og alle skal ha en trainer, ikke sant? Ja. Det er en greie nå, ikke sant? Ja. Som er veldig bra, men jeg tror også den balansen med at liksom man går og spiller med gutta og, eller vennene sine, da, ikke sant? Jeg tror det er viktig å ha det i game også. Ja, klart. Og du ser bare sånn, det å dra og spille pick-up om sommeren, det er jo noe helt annet ja. Enn å kjøre runs på trening i preseason eller in-season, eller vanlig kamp for den saks skyld. Absolutt, absolutt. Det er, liksom, det er jo to helt forskjellige måter å spille basket på. Ja, er det gøy. Men det er jækla lurt å spille litt pick-up, og bare tenke, ok, nå er jeg her for å bare teste ut ting. Bare ha det artig, bare let rip, liksom. Ja, jeg tror det er bra for det mentale også. Ja. Det er liksom så mye press, og du holder på strukturert, ikke sant, scouting reports alt det der, hele året rundt. Ja. Og når det kommer på sommeren, så er det viktig, ja, nå skal vi leke med basket da, og så finner du den kjærligheten igjen, og så motivasjonen tilbake, altså, ikke sant? Exactly. Det er noe med det. Ja. Det er veldig mange som spiller sånn, halvbane, 5-5, 4-4, 3-3, denne bytten her. Men jeg er en av de få som spiller, la oss spille 5-5, up and down, ja. La oss run det, altså, jeg digger å springe, liksom. Ikke sant? Men ingen, jeg spiller pick-up her, så det er sånn, nei, det er ingen som, alle du spiller, jeg skjønner, det er jo tungt, liksom. Er du han karen som plukker opp fullbane, eller? Vi får pick-up. Jeg er han som liker ut med en gang. Jeg lover riktig. Det. Det er bare å sende den, jeg kommer til det. Og så er det en layup. Altså, hvis jeg er god for det, så er det en dunk. Ja, ikke sant. Ikke. Ja. Men jeg er ikke dunket på 2 år, så jeg kan ikke si at jeg kan det lenger. Men det var litt sånn der, jeg bare, det er noe med de første stegene. Hvis du pick up da, to fullbane, du får barn. Hvis du har bra de tre første stegene dine fra trepoengslinja ish, og ut, hvis du bare... Ja, er det gøy? Da har du jo hele korten foran deg. Absolutt, liksom. Absolutt. Så, men selvfølgelig, det er ikke cherrypicking. Det er viktig å presentere. Ja. Det er verst og fint. Står ut og bare chiller. Offside, liksom. Nei, det er bare det blir for dumt. Du er i forsvar. Ja. Du bare sier at nå har vi, eller, han har returen, og bare gambler på han har returen. Bare, ja, det er ikke den du er treig hjem, og så bare snur du på halfcourt. Det er ikke den, nei. Spørs hvor dårlig form han er. Ja, ikke sant. Nei, men jeg digger å spille fullkort, det er hele pointet, liksom. Men det er veldig få som digger det. Jeg skjønner jo, det er jo mye tyngre. Ja. Og det kan jo gå utover kvaliteten, jeg skjønner jo det. Ja, også, sånn, man blir liksom, hvis man er sliten, så blir det slapp. Liksom. Nei, jeg er helt enig, det er jo er mye morsomere det enn å løpe på mølle, liksom. Så ja, la oss løpe etter en ball i stedet, liksom. Ja, men det er akkurat det jeg ved det. Jeg er helt enig. Jeg spiller ikke så mye nå lenger, men jeg har litt lyst til å stikke og trene basket igjen. Ja, riktig. Med en sånn som det. Men hvordan ser din, hvis du er nå hjemme du på ferie, ja, riktig. Du har hatt lang sesong, du snakket om før vi gikk på her, at alle deler kunne slappe litt av, og det skjønner jeg jo, herregud. Det er 10 måneder med trøkk. Men hvordan trener du liksom sånn når du er i, når du har kommet hjemme? Hvor lang tid tar du off etter en sesong? Og basket, jeg tar alltid 2 uker fri, hvor jeg ikke rører en basketball, liksom. Og det er for kroppen, men også mye for det mentale. Jeg var veldig motivert til å trene igjen etter sesongen nå, men jeg tror det er lurt å bare ta de 2 ukene vekk, fordi da får du den sulten igjen tilbake, den lysten til å liksom, nå vil jeg virkelig trene igjen, ikke sant?
Så to uker fri, og så begynner jeg liksom å bygge det opp da. Jeg starter ikke i 100 liksom. Og så går det mye i vekter, og, fordi det er jo det du kan gjøre minst da, i sesongen. Da. Det, man må jo sette seg ned og være litt sånn, hva er det jeg ikke får tid til under sesongen, ikke sant? Og da ja, tyngre vekter og sånn for eksempel er jo, ja, så jeg jobber jo med en som heter Sindre Antonsen. Ok, ja. Han spilte jo basket selv, 96-modell. Ganske høy. Ja, han var høy. Okay, okay. Back in the day. Okay, ja. Stoppet å vokse da vi var 12, liksom. Ja, okay, okay. Så han var en forward. Okay. Han ble kalt liksom forward back in the day. Ja, så det, okay. Ja. Men han er jo, ja, nå er han jo personlig trener i Evo. Han ble jo Mr. PT i Evo, er en av, okay. Jeg synes i Norgeseliten da, i PT. Så nice. Vi har jobbet sammen, hva er det nå, 5-6 år eller noe sånt. Okay. Så vi har jobbet veldig tett på hverandre da, på sommerne. Så nice. Starter ofte med vekter med han på morgenen. Nå har jeg, det går, varierer jo litt år til år da, man prøver å justere litt og sånn, men nå har jeg gått kortere vektsessions, okay. Men flere da, så nå løfter jeg 5 ganger i uka. Ja. Og så har det gått til rundt 4 økter basket da, egen økter da. Ja. Av og til med pappa, av og til med noen venner, ikke sant, litt sånn, ja. Ja. Det man får tid til og plass til. Og de øktene er veldig variert da. Noen økter er liksom mer fokus på, ok, det skal være en tøff økt fysisk liksom. Ja. Hvor det er liksom mye bevegelse, jobber kanskje med ballskriner, hvor du skal bli sliten. Og så har du andre økter hvor du liksom kjenner det på kroppen og sånn, hvor det er mer mengdetrening da. Ok. Og det er ofte det lengder, hvor det er lengre øktene da. Ja. Mye skyting og, ikke sant. Ja, ja. Skal ikke koste like mye krefter, men du får terpa mye da. Ja, ja. Og så etter hvert som sommeren går, så blir det også mer inn til pick-up og spilling også da. Ja. Så jeg har jo ikke spilt noe nå enda, siden jeg har vært hjemme da. Men det, ja, som sagt, vi skal jo til Madrid snart og spille noen kamper. Så. Du kommer jo nettopp hjemme, ikke det? Ja, jeg har vært hjemme i 2 uker, noe sånt. Ja, så nå begynner den, ja, perioden ferdig da, fri, så det blir liksom å bygge det opp da. Ikke sant? Men ikke starte for raskt, og, ja. Så kroppen henger med. Ja, ja, jeg skjønner det. Men det er en balanse der, for du må, man må hente seg rett inn igjen. Må det. Det er liksom, det er største gjør også det. Ja, ja, absolutt. Du tar helt off i noen uker liksom. Absolutt. Og det er jo, ja, og det er interessant den der, jeg har alltid lurt litt på det der, for hvordan det er, man må hvile for å la kroppen hvile liksom, men du kan ikke bli lat heller, hvis du skjønner. Du kan ikke hvile deg i form, liksom. Nei. Så det er en fin sånn der balanse. Jeg tror det er veldig individuelt da, hva som funker for den enkelte, liksom. Klart det. Men ja, så jeg skal jo ikke til preseason før i august, så jeg har jo tid til å liksom bygge det opp da, ja. Og ta liksom steg for steg. Ja, for det er jo den der forskjellen på å bare på å si, leve et normalt liv, kontra bare, nå skal jeg slappe av, så skal jeg bare ligge på sofaen og spise potetkul. Altså, det er jo ikke det, men man nei, ikke tar sant. Ofte. Det er jo nei, bare man, ja, det er vanlig tid, og så regner jeg med å bare prøve å leve et litt vanlig liv i de 2 ukene. Ja, ja, altså, gjøre andre aktiviteter, altså, spille noe paddle, altså, gjøre sånne ting, yes, da, ikke sant? Så det tror jeg tror det er veldig viktig, spesielt for hodet. Ja, klart. Men hvordan er det sånn, hvis du ser borte fra liksom, når du spiller basket, jeg vet jo, det er jo livet ditt, og da har du vært i mange år, selvfølgelig. Sånn, naturlig, du har kommet så langt at det ikke har vært for at du tenker å ånde basket, selvfølgelig. Du er vel fra en basketsfamilie, og jeg tror 4 ganger på podden her at noen har nevnt far din, hodet, eller deg, eller søsteren, eller hvem som helst. Jeg ligger i blodet, da. Ja, ikke sant? Så det, men så, sånn, da skjønner jeg at det er jo, basket er jo en gigantisk stor del av livet ditt, men når du ikke ånder basket, da, hva liker du, hva gjør du da? Hvem har det for deg uten basket, på en måte? Ja, nei, det blir de litt annet. Uker, i de 2 ukene jeg får frie, ikke sant? Er det generelt da? Jeg tror også det er viktig, i hvert fall for meg, jeg tror den balansen med idrett og ikke-idrett og alt det der, er jo også veldig individuell. Hva du trenger for å finne den balansen, hva som blir for mye, hva som blir for lite, ikke sant? Mm. Men for meg så har jeg jobbet veldig med det da, liksom, jeg er mer enn en basketspiller, liksom, og jeg føler det at det er viktig å få satt av tid til venner, satt av tid til familie. For eksempel spilt masse paddle så langt i sommer. Jobber mye med det. Ja, men du skal bli god i paddle. Ja, jeg skal bli jævlig god i paddle. Kjør da. Men nei, sånne ting da. Mye tid, som sagt, med venner og familie. Ja. Og litt sånn, jeg prøver å legge opp sommeren litt spontant. Ja. Ta det litt, som sagt, så det er jo 10 måneder av året hvor jeg blir fortalt hvor jeg skal være, til hvilken tid, hva jeg skal ha på, hva vi skal gjøre. Altså litt sånn militæropplegg da. Så de 2 månedene er litt deilige å bare, hva har jeg lyst til å gjøre denne uka liksom? Og du kan hoppe på kanskje en hyttetur der, ja, se en film der, altså litt sånn da. Men ja, rett og slett prøve å bare få tid til
ting jeg ikke får tid til ellers. Ja, det skjønner jeg. Hvordan er det sånn her, for du jo en blodseriøs utøver, liksom. Men hvordan er det ditt forhold til alkohol og sånt? Hvordan er det, i Tyskland så er det en drikk med øl. Jeg vet at proffe basketballspillere drikker jo også litt, sånn. Ja, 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 ja. Altså, det er liksom ikke, man er, altså, det er en myte det at alle er bare helt i sånn blokk, for du har jo snev av de normale tingene som andre folk har. 100%. Sånn. Hvordan er det der? Jeg tror det, igjen da, jeg tror det handler om balanse. Ja. Og jeg tror jo, nå har jeg vært rundt noen av verdens beste utøvere, liksom, som prosentvis på, i flere år da, ikke sant? Og jeg har sett mange av de har jo, noen drikker ikke i det hele tatt, og noen tar seg liksom, jeg tar den ut litt av og til, ikke sant? Mm. Så jeg tror det handler veldig om personlig balanse, og det som liksom for deg vater da, ikke sant? Fordi det er liksom, vi er på en måte i et miljø som, du blir dømt hver eneste dag, ikke sant? Altså, du kan ikke møte opp, altså hvis du møter opp og har en dårlig dag da, så får du høre deg lagkammerater, trenere, altså det er veldig målbart da, ikke sant? Veldig. Du har poeng på tavla, det liksom, ikke sant? Det er veldig målbart, spesielt i kamper da, og det er liksom, klart. Spiller du dårlig for den hjemmefansen, får du høre det, ikke sant? Altså, ja, ja, whatever. Ja, ja. Men, så da er det jo hvordan du kan koble av da, ikke sant? Så jeg og noen lagkammerater for eksempel liker jo det når vi har en dag fri da. Stikke på en restaurant, altså spise noe god mat, ha et par glass vin, ikke sant? Ikke sant, Så det er jo det er en bølge i NBA nå. Det, vin er jo... Ja, vin er, alle har sånn, her er vin fra Italien, 2016, ja, ikke sant, ikke sant. Ja, men det er skikkelig, ja, men det er sant. Så jeg har prøvd, ja, jeg har satt meg litt inn i det da. Det antioxidanter, sier jeg. Ja, for restitusjoner, ikke sant. Ikke sant. Nei, så det har blitt en liten hobby da. Men igjen, jeg tror det er liksom alt med omhud da, ikke sant? Klart, klart. Så jeg tror det, men jeg tror det er viktig det å føle seg som et normalt menneske også da. At du liksom, jeg tror, i hvert fall jeg da, jeg hadde blitt gæren hvis jeg skulle vært en basketspiller og profesjonell 24 timer i døgnet, ikke sant? Ja. Da tror jeg du går på veggen til slutt, og da har du ikke en like lang karriere da. Det gir mening. Det, denne balansen er jo det som er, det er jo superviktig. Det er jo bare, det er jo bare å bli mer og mer tydelig. Jo flere folk tør å prate om det som utøver, før gjorde man ikke det. Nå er jo alle å prate om hvordan det er liksom, hvordan jeg får balanse liksom i toppidretts hverdag da. Og det tror jeg tror det gjelder i all avenues of life da. Altså jeg tror det gjelder om du er en student, eller om du er en, jeg jobber i en klesbutikk, eller om du er en karrieredrevet kar som jobber i et aksjeselskap, jeg tar søren. Men jeg tror det der, den balansen uansett er veldig viktig. Og som sagt så tror jeg den ser veldig annerledes ut for hvert individ. Da. Klart, men, å finne den tror jeg er viktig. Da. Ja, så det er Allen Iverson som fikk kritikk for at han var så mye ute på byen og sånt, og så, så sluttet å dra ut og sånt, og så begynte han bare å spille dårlig, og så begynte han, nei, jeg må tilbake til det her, og så begynte han å spille bra, altså, en av de MVP-sesongene sine. Ja, nettopp, ja, men det er noe med det, altså. Så, det er fascinerende. Ja, absolutt. Ja, men det er liksom, jeg tror jo, folk er liksom, blir drevet på helt forskjellige måter, da, så jeg tror det liksom bare finner sin balanse, og finne sin recipe da, det er jo selvfølgelig alt med omhud som vi sier da. Selvfølgelig, og det er jo også ikke opp for folk til å være crazy. Nei, ikke det helt. Det er jo de sykeste eksemplene, som Allen Iverson for eksempel, det er jo sånn, det er jo ikke mange som, altså. Nei. Og alle er jo ikke Allen Iverson, ikke sant? Eller Dennis Rodman, eller disse gutta her, ikke sant? Det er ikke sant, det fåtallet er jo det. Ja, ikke sant. Det er det som jeg tror ikke Janne sånn til seg kompo og holde på og sånn da. Nei, nettopp, ikke sant? Du tar en av de som egentlig er bedre enn de to. Ja, nettopp. Nettopp, og så det er jo et godt eksempel da, Giannis er sikkert, jeg ser på han som veldig locked in hele tiden, og så har du LeBron som er liksom også locked in, og han, det er jo hele tiden saker på det, han bruker liksom over en million dollar hvert år på kroppen sin og restitusjon og bla bla bla, men han drikker jo vin hver dag, ikke sant, så det er liksom, så han har jo den balansen, ikke sant, Nei, så jeg tror det er veldig, som sagt, veldig individuelt. Og til tid og sted, da. Det er liksom, det blir, selvfølgelig blir det mindre av det under sesong. Ikke sant? Selvfølgelig. Ja. Sjelden gang iblant, liksom. Men når det er hjemme på sommeren, så er det sånn. Ja, jeg tror det er viktig da. Og i hvert fall få sett mennesker og ta seg glass, det skal du få lov til, liksom. Ja, klart. Og få, liksom, det gir veldig mening, liksom. For at man selv de største utøverne i verden, man glemmer liksom at det er jo faktisk
det er jo mennesker. Ja, nettopp. Som alle andre, sånn. Ja. De har en syk jobb som veldig mange skulle ønske å ha. Liksom. Sånn, ja. De fleste skulle gjerne tenkt å være proff i en idrett. Ja, ikke sant? Ja, ja, men, absolutt. Men sånn, ser for meg at det er, sånn, ja, det er noe helt annet. Sånn, ja, det er en jævla kul jobb. Herregud, dritfett. Mm. Du visste jo, vi skal ta opp etterpå, men du visste jo nettopp ny hjemmerøyende. Liksom. Det er jo helt sykt at det er liksom, jeg går sånn i kontoret. Altså, ja, ja, ja. Fett som faen. Men man må glemme at det er liksom, man er jo vanlige, mm. Det blir jo vanlige folk også. Ja, ja, ja. Så, er det gæren? Og jeg tror det der er, det er litt morsomt, fordi det, jeg snakket med en lagkamerat i år om det, men vi har liksom våre ting da, vi dealer med, men bare, jeg tror liksom, uansett hvor du er, så har du alltid ting du klager på, sliter med og ikke sånn strever med og alt det der. Jeg tror liksom, ja, LeBron har de greiene liksom. Alle har det. Ja, for alle har det liksom. Så, så det, ja. Man er jo, ja, human in the end. Det er jo sånn der, man føler at det er kanskje et vanskelig tema på et vis. Jeg føler at jeg får sånn snakk om det før, inntil nylig, egentlig. Mm. Jeg tror bare det blir sånn her, mer fokus på at folk får ting til å funke og trive og sånt. Ja, i stedet for å være så sykt perfekte, da. Jeg tror liksom ikke det... Nei. Jeg tror ikke det er en måte å være best på, da. Å være liksom perfekt. Jeg tror liksom... Umulig å være perfekt uansett, liksom. Så der, ja. Shit. Her på utsida. Det er utsida, riktig. Og der vi stopper på... fjellet liksom, så det er liksom du har utsikt over byen da, fra hallen utenfor, som er litt kult. Det er en ganske, ganske fet by. Men dæve, det der det er jo, det kommer til å koke greit der, tror du ikke det? Ja, det tror jeg. De er jo, de er kjent for å ha veldig bra fankultur i byen generelt og i fotball og basket og alt. Ja, ja, ja. Det er en sportsby liksom, så nei, jeg glemmer veldig til å se det med egne øyne. Ja, ja. Sånn. Mm. Altså, nå skal du altså da opp mot sånn som du sa, stadig største blant de største klubbene i Europa, liksom. Mm, ja. Altså, hvordan er det, altså, hvor vant blir man til å spille foran en sånn her type arena fullsatt? Også i Bonn også, så var det jo sånn, det er jo ikke den største arenaen, så det er i hvert fall veldig kompakt. Der, ja. Det er ekstremt trøkk når du så noen av videoene. Ja, det tror jeg på. Hvordan er det, synes du? Hva er det sånn? Ja, det er også noe man blir vant til, føler jeg, etter hvert. Så er det liksom, ja, det er jo intenst og sånn, og så blir det også, etter hvert så kommer du inn i kampen, og basket blir basket på en måte, det går liksom litt vekk da. Ja. Jeg har snakket en del med om det med lagkammerater og sånn, at spesielt sånn på bortebane og sånn, hvor det er liksom så sykt høylytt, noen ganger så er det lettere å deale med enn hvis det liksom er litt roligere, og du hører enkeltpersoner, så jeg mener, for okay, ja, hvis det blir bare så sykt høylytt, og det er liksom 6000 som skriker da, så det blir bare støy på en måte. Så det går litt sånn, det går litt bort da, ikke sant? Ja, ja, ja. Du har liksom ikke, det er ikke plass i hodet til å tenke for mye, fordi det er bare støy. Ah, ok. Mens av og til, hvis det er liksom litt færre, så får du liksom, jeg vet ikke, det er bare noe jeg tenker på. At da blir det liksom, du hører enkeltpersoner litt mer da. Ja. Men igjen, altså, jeg føler jo til slutt så har du såpass mye fokus på kampen at det går litt bort da. Ja. For sånn, jeg tenker når du spiller college også, at da er det jo ganske svære arena tidligvis med, og college, og på å si, de arenaene der er jo også litt, det er jo litt, det er jo mer wild enn NBA på mange måter. Ja. Det er faktisk fanbase som heier. Og, ja, er du gal? De der fansections og student sections og sånn. Ja, ja. Jeg spilte, jeg husker jeg, et år spilte jeg mot Grand Canyon, og de er jo kjent for fansen sin, liksom. Det er en sånn greie at ingen av studentene møter opp før 15 minutter før kamp, og når det er 15 minutter før kamp, så kommer de inn da, nedover, så du varmer opp, og det er liksom ingen der. Oi. Og så 15 minutter før kamp, så bare siver de inn med studenter, da, og det er helt gjerne. Bare for å tulle med... Ja, og der har du... Det er jo det, jeg sa, det er basically et rave til tider. Og det er jo sånn... Jeg så, de gir jo ut sånn scouting reports på spillere, så sånn der... hva de skal si mot hver spiller, hvor de er fra, familie. Det er sant, Shit, ja, ikke sant? Ja, ja. Helt gjerne, du. Det er ikke så kult. Det må jo være en opplevelse å bare få lov å spille foran en sånn her crowd. Så det er sånn... Da var det litt vanskelig å fokusere da, før kampen. Ja, det tror jeg på. Det er jo ikke vanlig det her. Bare, sånn, du skal litt til for å vende til akkurat sånn her type trøkk. Men det er jo noe med det. Jeg tenker det at liksom... Nordmenn nå har jo liksom, vi har ikke alltid de beste fankulturene i Norge heller. Nei. Men jeg tror jo det at liksom, nordmenn har jo veldig lyst til å være med på ting, ikke sant? Ja, visst. Så jeg føler jo det hvis man hadde klart å skape et miljø hvor det er kult da, å være en del av det liksom, hvis du skjønner. Ja, ja. Det er noen av de der,
Jeg så jo masse klipp av det da Lyn og Vålerenga spilte mot hverandre igjen for første gang, liksom. Mm-hmm. Og det var jo ikke i tippeligaen engang, liksom. Altså, det var sånn... Du spilte vel, var det Køpp eller var det Obos? Ja, noe sånt, ja. På Ullevål nå? Ja, riktig. Ja, og det var, altså, da var det jo liksom, ja, blusser i gaten. Og, altså, skjønner jeg mener, og ja, da fulgte folk med, da, og det er jo super unorsk, ikke sant? Ja, det er akkurat det, så jeg. Men jeg bare, det, når du klarer liksom å komme deg forbi den greia, da, at folk er flau over å stick out, liksom. Da, det er jo det som er artig, liksom. Så ja, faktisk er det som er skikkelig investert i et lag eller i en kamp der. Altså, ja, sånn, ikke sant? Det er jo, men jeg tror det er sånn, ser fotball, det er bare sånn elitserien, ja, å få sånn skikkelig oppsving nå på. Ja, alt, ikke sant? Det blir liksom, det er mer innenfor å være en fan av hvert lag. Ja, nettopp, og, nettopp. Og stå og slå seg ja, i kassa og si at man er liksom... Ja, ja, 100%. Jeg tror man klarer å få til det, da, at det liksom... Ja. At det blir på en måte mer enn en kamp også, ikke sant? At det blir liksom en happening og et event, da, ikke sant? Ja, men så er det sånn som, men det har slå meg med college, at det, man er veldig stolt over skolen sin. Mm, man, ja. Det er som en del av identiteten til de som går på skolen. Ja, alle er en bobcat, eller ikke alle sant? Er en aggie, ja, eller ikke sant? Ja. Ikke sant? Så det er sånn, da får du litt av den der, ser jeg for meg. 100%. I større grad enn, i hvert fall i større grad enn NBA, selv om NBA er mye større igjen. Mm. Skjønner du hva jeg mener? Ja, absolutt. Men det er som, ja, du er fra Boston, så du heier på Boston, og Boston så er det liksom. Men det er liksom ikke før det er skikkelig slutten av playoffs eller finals, så at den faktisk er helt crazy. Ja, 100%, 100%. Det er liksom, er det college, liksom, oh, første kamp, let's go, altså, ja, den festen, liksom. Ja, for det blir liksom, ja, NBA føler at de drar dit for å bli underholdt, liksom. Ja, ja, mens ja. Mens en college-kamp, liksom, da drar de dit for å delta, på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. De er liksom med. Nei, men jeg er helt enig med den. Den er, ja, og det er jo egentlig ganske fascinerende, så at det er sånn. Ja, dritkult, da. Ja, ja, det er jo det. Og, ja, skikkelig kult. Men, jeg håper å si sånn, hvordan opplevde du det på skolen din, da, at det var sånn, alle vet jo hvem du er, og den biten der. Ja, men jeg regner med, hvis det er for etter noen år, du har vært der i et eller to år, liksom, og blokker seg litt, hvordan, er liksom at, for det som man glemmer jo at man er jo i skoleklasser med de som sitter på student-section, ja, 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 liksom. Ja, absolutt. Og så neste øyeblikk sier du på banen, og dem er jo på stand. Jeg skjønner hva jeg mener. Ja, ja. Nei, jeg, for det første, vi var jo en fotballskole, for det første, så fotballspillerne, de var liksom... Ta på the food chain, da. Ok, ah, ok, jeg tror det. Så vi var etter det, men ja, vi ble jo litt større og større, og så jeg ser ikke ut som en basketspiller, men ingen som trodde jeg spilte basket da jeg først kom. De trodde jeg var en manager, og så trodde jeg skulle stå på ski, og så ja, jeg trodde masse forskjellig, da. Men bare, ja, du spiller jo ikke han her, eller walk han, eller ikke sant, jeg heard it all, da, for å si det sånn. Oh, ja, lav og ja, ser ikke atletisk ut, og så sånne ting, da. Og da var jeg jo, da jeg kom til college, så var jeg jo mindre enn jeg er nå. Nå har jeg i hvert fall klart å legge på meg litt. Ja. Men, så det tok litt, jeg kunne jo fly under radaren ganske greit da, hvis jeg ville. Ja. Ta på meg caps og hettegenser, og da går det greit, liksom. Ja. Men det var litt kult å være et sted hvor folk, jeg følte for første gang da, at liksom vanlige mennesker brydde seg og skjønte idretten, og ja, at det var liksom, det betydde noe for mennesker da. Ja. Det var kult. Litt sånn fotball er her, praktisk, ja, kanskje. Ja, for jeg følte jo liksom at når vi gjorde det bra, da, så følte jeg at jeg liksom, ja, vi representerer alle de menneskene her, ja, som er i hallen, men også de som liksom bor rundt på dorms, de som går på skole her, mm-hmm, og de som bor i byen. Da. Fordi mange av de som bor i byen er jo Montana State fans, eller har gått der selv, ikke sant? Alumni. Ja. Ja. Så det var kult det der å liksom representere noe større, og de bryr seg, på en måte. Klart det. Så det var en kul følelse da. Ja, visst. Altså, det er egentlig en bra overgang til det jeg skulle vise nå. Du vet sikkert hva som kommer nå, men det er vel... Selvfølgelig. Ja, skal du der, ja. Topp 10 på ESPN, heter det da. Ja. Boom. Boom. Og så sitter den. Buzzer. Ja, det er... jeg husker den kampen godt, da. Ja. Hey. Ta meg gjennom. Hva er det som... Vi ser jo hva som skjer, men hva var situasjonen der? Ja, vi spilte jo en turnering i North Carolina, en preseason turnering, ja, eller non-conference turnering da. Ok. Og ja, det var siste året mitt, ja, så vi hadde jo ny trener og et veldig nytt lag. Ok. De gutta som graduatet året før, de var jeg veldig close med, som heter Tyler Hall, Sam Newman, Kelgen Blevins. Tyler Hall var jo all-time leading scorer i konferanse, eller conference, ja, mer enn Damian Lillard da, gjengen, liksom. Så alle var litt sånn der, ja, hvordan kommer laget til å se det nå da, mm, med nye trenere og diverse. Så startet vi jævla bra da, og det endte jo med det, og det var kult å være en alumni som hadde sagt
som gikk på skolen. Han har tatt hele laget, han har noen sånne kontorer og sånn, han eier i North Carolina. Så han har tatt hele laget på middag, skikkelig nice steakhouse, hvor det var liksom, prisene stokker på og sånn, ikke sant? Da vet du, nok liksom penger. Han ga liksom en helt sånn der, jeg tror han eier real estate, liksom square footage i det selskapet hans, som liksom er det samme som 7 Empire State Buildings eller noe sånt, så han er veldig sånn high up da. Han snakker liksom om, det var liksom en sånn motivational greie da, hans reise og sånn, og så sa han liksom det der, at han hadde veldig tro på at i livet så har alle mennesker, uansett hvem du er, liksom 2-3 store sjanser i livet liksom, hva enn det er da, ikke sant? Hvor liksom, hvor du er veldig heldig. Det er 2-3 ganger hvor du er veldig heldig, og du får liksom, kanskje det er liksom du er på et eller annet sted, og du møter en person som har connection som du trenger, eller hva enn det er da. Det er liksom 2-3 breaks i livet, hvor du liksom virkelig kan endre ting da, ikke sant? Så sa han bare, man vet ikke alltid når det skjer, men alltid vet man når det skjer, men bare gjør det beste ut av det når de øyeblikkene kommer da. Så var det morsomt da, kvelden etter så satte det skuddet fra midtbanen, og så gikk det jo viral, og ja, så fløy vi til Phoenix, og da delte vi jo hotell med Boston Celtics, og da var Brad Stevens, og jeg fikk bra skudd i går. Det var litt lettvis. Nei, det var morsomt skudd, og det har jo, ja, det gikk jo viral nok det. Ja, det gjorde det. Så, altså, det var jo både på sosiale medier, men også bare sånn, når du går på ESPN, liksom, det alle i USA sitter og ser på ESPN, ja, som er sportsinteressert, så det er jo sånn. Ja, de som er i USA vet jo hvor svært top 10, altså ESPN er da. ESPN er jo, ja, går jo overalt. Det er artig, for der ser han fortsatt TV og sånt. Ja, de har fått i det, altså. Ja, de holder på tradisjonell TV. Holder det gående, altså. Det er ganske fascinerende, så de ser masse livesport da, det er jo det det går i, livesport. Absolutt. De streamer jo dem også, men ikke all sport går liksom på TV, lokale TV-kanaler, ja, den biten der. Ja, de er glad i sport der borte. Ja, det er det som er så kult med USA. Man kan si mye man vil, man kan si mye rart om USA, men akkurat det er jo det som gjør at det er sånn. Ja, det, og de der, det er jo noe av det jeg savner mest, de der sånne der, de type sportsbarene, som Buffalo Wild Wings og Old Chicago, og altså de stedene der, hvor du liksom, du kan gå inn og spise og sånn, og så er det 20 TV liksom, og det er bare forskjellige kamper overalt, og beste, det finnes ikke her, ikke sant? Nei, men det er faktisk så sant, det er dritkult, det er en egen vibe. Det er helt egen vibe på det der, altså. Ja. Men jeg, bare, siste, ta meg igjen, hva som skjer, som en basketspiller er det, liksom. Ja, riktig. Det er da altså 3,5 sekunder igjen, dere har tatt innbanen fra under kurven, ja, så, det er rett opp skåret da. Ja, så vi var jo, det var likt, og så var det 10 sekunder igjen, og det er Greensboro-laget, det er et av de bedre mid-major-lagene i landet da. Veldig bra, han som scoret, han er vel for, jeg tror han er på two-way med Minnesota Timberwolves da. Ikke sant? Han, ja, du ser han jo til høyre der, de to der. Så han scoret med 3,5 sekunder igjen. Jeg tror ikke vi hadde noe time, altså jeg husker ikke, men vi var sånn, få inn ballen kjapt liksom. Og han begynte å danse, og jeg trodde seieren var der. Ser vi det her? For... Jeg tror kanskje så vidt... Ja, akkurat ikke, men på replay der tror jeg kanskje man ser det. Men så tenker jeg, man pleier å tenke at du får typ ett sprett per sekund. Ja, okay. Så jeg tre på klokka da. Ja. Så det var liksom greia, så jeg tenkte, ok, da er i hvert fall tre sprett, så det er to, og prøve å komme seg til midten og bare få venstre armen ledig egentlig. Så prøve å komme tilbake til midten da. Så bare, for du er venstrehent. Ja, ikke sant? Så... Så da prøver å komme så nærme midten som mulig på tre sprett da, så la det fly og se hva som skjer. Ja. Altså, det føltes faktisk veldig bra da jeg skjøt, og det er derfor jeg begynner å hoppe litt før ballen går oppi. Ja, ok. Så jeg hadde liksom en god følelse da skuddet gikk. Jeg bare vil se det i sin helhet, så du tenker tre sekunder, tre sprett. Sånn, og så... Han kan inn der. What's good? Her ser du det. Ja, så begynner jeg å hoppe litt sånn etter det og sånn, og det føles som det. Hvordan er det følelsen når du bare, ok, det er jo ingenting som er så seriøsfaktisk, når du bare kjenner at ballen går inn, før den går inn, sånn, gir at du skytter en treer da. Altså. Adrenalin herfra til månen, det er jo, dette er jo det sport handler om liksom, altså de øyeblikkene der, det er ikke noe bedre, ikke sant? Nei, det blir jo ikke det. Vinne med de gutta der, og nei, det er... Jeg har jo masse kontakt med de gutta der den dag i dag. Ja, det har det, ja. Ja, masse. Det er jo... Ja, for hvordan er det sånn, det er selvfølgelig mye lettere nå når det er sosiale medier, og biten der bare chatte med hverandre, sånn som man på en måte gjorde før, så man ikke møtes mye fysisk. Ikke sant, ikke sant. Men jeg snakket med deg for to år siden,
Sånn at du skulle tilbake dit og bare trene med dem en sommer. Ja, det, ja jeg var, det, var på besøk igjen. Jeg har jo ja, masse venner og folk jeg ser på som familie da, nå. Ja. Jeg synes jo det er det kuleste med å ha vært proff og gått på college og sånn så lenge. Ja. Det er jo det, altså alle de menneskene og stedene du får sett da, på reisen liksom. Jeg har jo liksom et nettverk nå over hele verden til slutt. Det, det er akkurat det som skjer, tenker jeg. Det, og det er jo mer så artig. Det, det er ganske moro, ass. Ja. Så det er jo... Jeg var der tilbake en sommer da, og hilste på trenerstafen og ja, gutta på laget som fortsatt var der da, de jeg kjente, og så, så skulle jeg jo, ja, jeg var jo i et bryllup egentlig, det gikk jeg glipp av da, på grunn av preseason, men så da var jeg der og fikk i hvert fall med meg hans liksom ja, bachelor party og ikke sant, litt sånn, da fått feire han på den måten, og sett den familien som passet litt på oss der mens vi var der og sånn. Ja. Så det er, ja, det er liksom, jeg tror jo det er umulig å holde kontakt med alle du har spilt med, liksom. Men som du sier da, med sosiale medier, så kan du i hvert fall liksom følge med en del av de på Instagram og liksom se litt hvordan de har det. Klart. Og så er det jo liksom, ja, noen utvalgte her og der du liksom snakker ekstra med, da, ikke sant? Ja, ja, ja. Det her slår meg liksom, jeg har jo ikke vært proff selv i det hele tatt, men jeg har jo i Tromsø da, så omgikk man jo med proffa. I hvert fall to importer, sånn, eller to-tre spillere som alltid var proff. Der gjerne en europeer ble i 2-3 år, og så amerikaner bytta så også hvert år. Ikke, men samtidig fikk jo noen som kom tilbake da, alltid, i Tromsø i hvert fall. Men likevel, det er utskiftene liksom. Og det her med at du vet at du er der mest i ett år. Hvertfall når du sier etter kontrakt, så det, går du ut ifra, altså, folk, spesielt amerikaner, bruker jo Norge som et springbrett. Da. Ikke sant, ikke sant. Jeg har aldri tenkt på, hvordan er det her med å da, ok, du har ikke så lange kontrakter, for i basket så er det ofte ikke så lange kontrakter, men det er de store deals som sånn. Nye utskiftninger. Ikke sant, det er, det som, det er ett år fra et annet, jeg kan gjerne halvparten av laget være utskiftet. Ja, ja, er det galt. Ikke sant, så hvordan er det som spiller da, å være i en sånn, du vet at du skal ikke være her så lenge. Og så er det sånn, fordi det er en ny klubb, helt nye folk, jeg vet ikke om du kjenner noen fra før der, men nei, det... hvordan er det sånn den der omstillingsfasen, for den skjer jo ganske ofte, du må jo bli vant og god til det til slutt. Ikke sant? Og så tenker man også at det er utrolig mange som er i den samme situasjonen nå, ikke sant? Så de også søker eller, langt fra familie og venner og, så vi blir på en måte hverandres familie veldig raskt da. Altså, vi snakket masse om det når jeg dro fra Bonn nå med de lagkammeratene jeg hadde der, at hvordan selv om vi bare har kjent hverandre i 10 måneder liksom, så er jo det, jeg føler det er liksom det samme som har kjent hverandre i sånn, 3 år kanskje, i et vanlig vennskap da. For det er liksom, vi er så mye rundt hverandre hver eneste dag, og du går liksom deg gjennom oppturer og nedturer, og jeg tror du går liksom, du går gjennom så mye at du på en måte, det er som å ha kjent hverandre lenger enn 10 måneder da, hvis du skjønner. Så det, man blir liksom enda closere enn et års vennskap da, vil jeg også si. Men, nei, det er jo, det er litt kjipt da, liksom til tider skulle man ønske sånn, ja, det har vært digg å signere liksom en 4-årskontrakt og kunne liksom bygge noe da, ikke sant? Bli liksom ordentlig godt kjent med de menneskene rundt deg, liksom finne et hjem på en måte. Men ja, så det er liksom pros og cons med begge sider, vil jeg si da. Og det er jo kult da, det er jo, basketverden er ganske liten, så når jeg kommer ned dit nå, jeg har spilt mot noen av de gutta før, og det blir jo fort sånn, du spilte med han det året, jeg spilte med han i fjor, og, ikke sant? Så det er liksom, så man har jo alltid fellesvenner og sånn, så det går jo ganske fort. Nei, jeg skjønner, så er du jo, som en likandes kar, så er det jo, ja, men sånn, det er jo, det gjør ting mye lettere, kanskje, for meg. Ja, det løser seg jo for good things happen to good people, det man sier, så prøver å leve til det. Ja, men det tror jeg veldig på, det gir jo mening. Ikke sant. Ok, så for at jeg hadde den der omstillingsfasen der, jeg synes det bare, det virker interessant, bare sånn, hvordan, for det er liksom ikke, jeg vet ikke hvordan det er i andre, jeg vet ikke hvordan det er i hockey, det er kanskje sikkert akkurat samme i hockey, for alt jeg vet. Ja, jeg vil tippe det sikkert litt. For i fotball er det gjerne ofte litt lengre kontrakt, enn for eksempel i basket da. Ja, det blir jo en helt annen greie der, når du signerer 6-årskontrakt, og så eventuelt blir solgt da, ikke sant, men ja, det blir en helt annen greie. Men føler du som at, kan jeg si primen til en basketspiller er når du bekker 5-26 frem til det sånn 30 noe, nå er du 26-27, så du er liksom i din prime, vil noen jeg føler jo... Kan du tenke om det? Nei, jeg føler jeg er steady progress so far, da. Altså, jeg føler jo veldig på det at jeg fortsatt utvikler meg, da. Jeg var jo, jeg vil si som proff hadde jeg mitt beste år nå siste året. Så jeg vil jo fortsatt si at jeg er på en kurve, liksom. Jeg tror den kurven er veldig individuelt, da. Det er jo sånn... Det var en kar jeg spilte mot i år. Han er 41, tror jeg. Ja, ok.
Og han, ja, og han debuterte i Euroleague da han var 34. Ja, wow, det er kult. Ja, så han spilte jo proff i mindre ligaer og sånn, frem til han var 34, og da fikk han gjennombruddet, liksom. Så det, er sånn, det er kult, da. Ja, det er, ja. Så jeg tror det er veldig sånn individuelt og det du legger i det, da. Jeg tror også sånn, jo eldre du blir, da må du på en måte, for å holde det samme nivå eller bli bedre på en måte, må du også kanskje bruke mer tid da, på rehab og prehab og ja, ikke sant, recovery og alle de greiene. Det er sånn, når du er 18 kan du jo ta på deg sko og dunke første gang, ikke, hvis du skjønner. Men det blir jo sånn det er, ikke sant? Du trenger ikke oppvarming, du vet ikke hva det er engang. Det er sant, det er sant. Så det er sånn, etter hvert så blir det liksom mer og mer steg du må ta da, ikke sant? Så ja, men nei, jeg føler fortsatt at jeg er på on the way up da. Ja, ja, nei, men det, jeg har ikke pika enda. Håper jeg. Nei, det var ikke det jeg vet. Nei. Men det viser jo bare at du signerer, liksom, som du sa, at du startet i neste øverste nivå i Spania, og tatt deg en runde rundt i forskjellige klubber, til Tyskland blant annet, og så nå bare tilbake igjen til Spania, men nå på nivå over. Da har du hatt en progresjon, åpenbart. Absolutt, absolutt. Så det må jo være jævla kult å se at det liksom, du har klart å gjøre de rette tingene og prestere bra. Ja, ikke sant, bra. Ikke sant. Ja, ja, det er, nei, det er moro, altså. Det er kult, da, så blir det sånn, nå får du faktisk målt krefter, da, ikke sant? For å se liksom hva du må jobbe med for å bli bedre og ta nivået, eller om du tar nivået, eller ikke sant, hvordan det går, da. Ja, ja. Om man gjør det bra, så blir det ofte, da blir man plutselig på scouting reporten, ikke sant? Og så gjør lag mottrekk, og da må du også finne andre måter å bli effektiv på, altså. Ja. Det er et sjakkspill sånn sett, ikke sant? Så det, hvordan er det, liksom, det her med språk, da? Har du gitt at du liksom, ja, må, du, jeg har mye flytting, ja. Du har vært i Spania, da, sånn at, ja. Nei, altså som regel så er det jo halve laget som regel er jo ikke fra Spania, eller Tyskland der jeg har vært. Så kommer det litt an på regler hvor folk er fra. Spania har jo noen regler, der vet jeg at det er, må være halvparten spanjoler, tror jeg, eller noe sånt, og så har du maks to amerikanere, tror jeg. Ja. Og så er det sånn, sånn bossmann-regler og sånn, men for eksempel i Tyskland så er halvparten tyskere, og resten kan være fra hvor som helst, så da er det naturlig at det blir masse amerikanere, ikke sant? Klart. Så det er litt sånn forskjellig den dynamikken, men etter det jeg følte i hvert fall, så var sånn Spania føltes mer, ja, det var veldig spansk, liksom. Ja, ok. Til og med folk på vår alder var liksom, ja, åja, du snakker ikke spansk, nei. Ja, men kan ikke du gå og lære det da, så kan du komme tilbake, så kan vi ha en samtale når du har lært spansk, liksom. Det var litt sånn det føltes da, i hvert fall i visse settinger. Mens i Tyskland, det var litt mer engelsk, følte jeg da, engelsk-vennlig. I hvert fall min opplevelse av det. Ja, for det føler jeg også sånn, men det har jeg hørt om Tyskland da, at det er litt sånn, jeg snakker tysk, så liksom bare lære deg språket på en måte. Ja, ja. Jeg tror det kommer litt an hvor i Tyskland du er. Jeg var jo, jeg tror sånn Øst-Tyskland for eksempel er jo i hvert fall historisk sett litt mer tysk-tysk på en måte. Ja, ja, okay. Jeg var jo først i en studentby i Göttingen. Ja. Og det var jo, ja, der er det jo studenter og folk går på skole, altså der, så der er det mye engelsk. Ja, det gir mening. Og Bonn er også en ganske stor region, altså byen er ikke så stor, men eller, ja, 320 000 eller sånn. Ja. Men så er jo Köln rett nede i gata, Düsseldorf, og så disse byer med millioner av mennesker, ikke sant? Ja, så da blir det jo såpass stort. Og, ja, det gir mening. Så, men det er interessant da, hvis vi spanjolene bare er sånn, ja, det er litt mer, ja. Ja, der, okay. Learn Spanish, liksom. Men er det sånn, snakker coachen, ja, for det er sånn, du vet når du ser idrettslag, om det er fotball eller hva det er, sånn, snakker treneren på språket som er, også i Norge da, hvis en trener snakker norsk, så har du 4-5 som ikke er norsk på laget. Ja, ikke sant, ja. Hvordan er det der for din del da, hvis de, han snakker vel tysk, regner med i garderoben, eller? Nei, han snakker engelsk. Ok, jo, han var tysker, han trener. Han er fra Belgia, men okay, han snakker flytende tysk da. Han snakker sånn fire forskjellige språk. Shit. Men han snakket engelsk da, fordi det var liksom, okay, alle, det ble lettere liksom. Ja. Men i Spania, så han ville jo i Oviedo da, det er første klubben min, ja, han ville jo ha treninger på spansk. Ja. Og så fordi at han ville at vi også skulle lære, og det var ikke bare sånn der learn Spanish liksom. Nei. Men han ville at vi liksom skulle ha den kulturelle biten da, at vi liksom også hadde godt av det, og gjorde liksom, altså hvis man lærer språket der, så er det jo lettere å bo der og leve der og bli kjent med mennesker og alt det der da. Ja. Man får en bedre livskvalitet hvis du kan språket liksom. Klart det. Men så var det jo alltid sånn der, når han ble sinnet, da snakket han til deg da. Da ble det engelsk. Ja, okay. Så han var, dette må du forstå liksom, ikke sant? Ja, okay. Så det var mye på spansk, og så visse ting ble på engelsk da. Ja.
Ja, men det der med, men det var litt artig da. Så, men har, føler at du, sånn, du har jo lært mer tysk nå enn noen gang, når du har vært i Tyskland i 2 år. Ja, litt. Jeg føler jeg forstår litt. Jeg er ikke så god på å snakke tysk. Nei, okay. Nei, det skjønner jeg. Det, det, det. Men ja, jeg hadde jo spansk på skolen, så det er jo, der har jeg i hvert fall noe liksom, der har jeg liksom grunnmuren, ikke sant, hvis du skjønner. Der har jeg noe liksom knagget det på da, ikke sant, når jeg lærer. Tysken har jeg liksom ingenting å liksom sette det på da. Hvor lang kontrakt var du signert da? 2-årskontrakt. Det var 2 år, ja, men det er jo fint, da har du litt fleksibilitet. Ja, litt tid, ja. Er ikke det, er ikke det, det må være litt sånn, er det første 2-årskontrakten du signerer? Ja, på en måte. Jeg hadde noen kontrakter med noen options og sånne greier, men dette er noe så, ja, så blir vel det. Men, så det, det, da vet du at du har på en måte, mest sannsynlig da, for noe skjer da, 2 år. Og, det, og det, da har vi som du nettopp snakket om det med at man har 1 år der, og så neste. Ja, ikke sant. Da blir det for litt sånn. Veldig. Fleksibilitet. Ja, og det blir jo sånn, jeg vet jo at jeg er en kar som trives best når jeg har, når jeg er komfortabel på menneskene rundt meg. Ja. Og jeg er veldig sånn, jeg vil bli kjent med menneskene og ja, personlig type sånn sett. Ja. Noen kan jo liksom komme inn og trenger ikke kjenne så mange, og det er liksom get buckets and get out, ikke sant? Og så er det on to the next. Det er jo noen amerikanere som er sånn. Ja, ja, ja. Men for meg, så det betyr noe liksom å kjenne de rundt meg, og jo mer komfortabel jeg er, jo bedre spiller jeg. Ja. Så ofte i karrieren min da, så har det ofte vært år nummer 2 når jeg kommer tilbake til en klubb, så har jeg hatt et bedre år. Ja. Så da har jeg liksom tatt et steg da, etter det. Så ja, det, det liker jeg da. Og det liksom får sjansen til å liksom bli ordentlig kjent med stedet og menneskene og bygge det der da. Det gir mening. Men er det, nå er du i hvert fall i Europa, så du, du er nærmere hjemme, du er nærmere familien din. Jeg regner med at de har vært ned og sett litt kamper og den type ting. Ja, det blir, det er mye lettere å få besøk. Selvfølgelig. Ja, og det, bare det å være i samme tidszone er jo deilig. Ja, ja, ja. Det var jo 8 timer forskjell til Montana, så det, det, da er det jo litt trøblete. Men nå er det liksom, ja, det er jo, du kan jo ta en helgetur, ikke sant? Folk får ikke ta det til USA på en måte, nei, i samme, det, samme grad i hvert fall. Nei, det er sant. Det blir ofte en lengre greie. Liksom. Ja, ja, ja. Så, så det har vært skikkelig fint. Ja. Og det, det er noe med det, ja, du gikk jo på college selv, men det er noe med det, hvis du har hatt folk som har vært der, så blir det en helt annen ting å snakke om det på. Ja, ja, ja. Fordi de, liksom, de kjenner menneskene du snakker om, de kjenner stedene, ikke sant? Mm, så det er liksom, ja, når familie og venner har vært i bånd, og jeg snakker om de menneskene der, så er det, ja, selvfølgelig kjenner jeg til de, og ja, de restaurantene, og, ikke sant? Ikke sant? Hvordan hallen ser ut, leiligheten og alt det der, ikke sant? Ja, ja, men det, det blir en del av, jeg håper å si, den historien det har blitt. Altså. 100%, 100%. Ja, ja, det, og det er veldig bra i seg selv, altså. Det er bare sånn her, du har liksom bare, bare at mor og far har vært og sett hvor dere spilte kamp, liksom. Og skjønner bare sånn der ting, er det så bare sånn, ja, da skjønner jeg hva du har vært med på, faktisk. Absolutt, absolutt. Så, det, men for det er egentlig veldig sånn transition inn i det, sånn, hvordan var sånn, din oppvekst i form av basket? Jeg vet du har spilt fotball når du var yngre, men mor og far din er jo helt basketgal. Ja, ja, ja. I veldig positiv forstand. Ja, ja, ja. For vi har som sagt snakket om, vi har snakket om far din med han Torger, med han Ifjok og Kristian Påske, og nå igjen snakker om far din. Så, hvordan var det å vokse opp i familien Eik og Frey? Nei, veldig fint. Jeg hadde en veldig fin oppvekst. Og det var alltid, jeg spilte jo fotball først. Ja. Jeg begynte ikke med basket før jeg var 8. Organisert da. Jeg har jo alltid vært i haller og sånn, selvfølgelig. Ja. Men de har liksom alltid vært på at det skal være mitt prosjekt da. De ville aldri liksom pushe meg og nå skal vi ut og trene og du skal spille basket liksom. Så de var alltid på at så lenge jeg synes det er gøy, så selvfølgelig synes de det er gøy at det er basket, og de har jo mer å bidra med og hjelpe til med, og det er mer interesse selvfølgelig. Ja. Men de var veldig på at det skal være mitt prosjekt da, og de skal ikke force meg til å spille basket, fordi selv om de liker det, ikke sant? Ja. Så jeg husker da jeg var yngre, så var det veldig sånn, da var det ofte ja, fotball på sommeren, basket på vinteren, ikke sant? Ja. Før det begge greiene ble helårsidretter. Ja. Da husker jeg da var det alltid sånn, på sommeren synes jeg fotball var morsommere enn basket, og på vinteren så var basket morsommere enn fotball, ikke sant? Så da var det sånn, hadde du spurt meg på sommeren da, hvilken sport jeg må velge liksom, så hadde det blitt fotball, og spør du på vinteren så blir det basket igjen, ikke sant? Så jeg var ikke sikker da jeg var yngre, men jeg har hatt veldig mye glede av det da. Ja, visst. Og både pappa og mamma. Mamma har jo spilt, hun fullførte i år sin 50. strakende sesong. Sykt tenker du det. 50 sesonger på rad, ass. Det var helt rått. Ja, det er helt latterlig, ass. Ja. Jeg ler litt av det da, for hun,
Og de kommer inn og er litt sånn, jeg har vondt i kne i dag liksom, jeg vet ikke hva det handler om. Jeg bare, jeg har spilt 50 sesonger på rad da, det er ikke... Så rart liksom. Det er supposed to happen liksom. Ja, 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 det er jo naturlige årsaker. Ja. Alle ga seg 25 år siden liksom. Det er artig da, det er kult, det er jo jævlig tøft da. Ja, ja, altså hun har liksom samme vennengjengen hun spiller med, altså de holder gangen da. Artig. Og så spiller jo lillesøster, har jo også spilt, så det... Så vi har jo delt det da, det har vært mye basket liksom, men... Og generelt bare idrettsglede da. Mye glede med aktivitet og forskjellige ballspill. Ja. Det for at, hvordan, liksom, når var du la bort fotballen da? Hvor gammel var du da? Og bare satt på basket? Jeg tror jeg slutta 15 kanskje. Ja, ok. Så jeg satsa vel fotball til jeg var 14. Når man begynner med 11, da. Det, ja, det er ikke rundt der. Begynner på ungdomsskolen liksom. Ja, det stemmer. Rundt der. Ja, så jeg tror jeg spilte ett år... Eller, ja, eller i hvert fall preseason og sånn, med fotball, førstelaget til Scheid, altså vår alder da. Ja, ja, ja. Scheid var ganske seriøst lag, i hvert fall, på den tiden, så det var veldig gøy. Og så til slutt så måtte jeg velge da, og da droppet jeg ned til andre laget da, for å spille med gutta. Det, ja, ok, ja. Og det er jo, det er moro da. Ja, ja, visst, herregud. Ikke sant, idrettsglede igjen, da leke litt, ikke sant? Ja, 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 men det, ja, men artig. Men hvor er det liksom da, for da har du liksom, du skjønner jo at ja, for eksempel far din som er, han har vært trener i mange år, og mange snakker om han som en sånn her, en som kan mye basket, kan det fysiske aspektet, det kommer til fysisk trening, men som også tilrettelegg for å kunne bli god i basket, altså, du skjønner hva jeg mener, spesifikk fysisk trening for basketspillere da. Ja. Sånn, hvordan la dere opp en da? Jeg regner bare med, si hvis jeg sier feil, altså, men dere la opp en liten plan på hvordan de skulle, altså, ok, nå er du 15-16 år. Ja. Jeg tror det er lurt at du gjør sånn og sånn, og velger den skolen for å gjøre sånn. Eller tar jeg helt feil? Nei, altså, vi... Jeg hadde sånn samtale med min far, bare sånn, la oss prøve å legge til dette her. Du har lyst til å satse, og far din var vel en ressurs for deg, liksom. Ja, selvfølgelig. Vi har liksom vært sparringspartnere med hverandre, liksom, siden jeg var så ung, da, ikke sant? Vi har sett mye basket, og til og med på noen ferier og sånn, har jeg vært innom noen kule turneringer og sett på og sånn. Ja. Men det var aldri liksom, ok, en 20-steps-plan til college, hvis du skjønner. Nei. Så ble det liksom mer sånn, tok liksom alltid de valgene som var foran oss, og så alltid, snakket alltid om det da, og hva var beste for, for hva enn det var da, om det var valg av skole eller, jeg hadde jo alltid lyst til å gå på Vang da. Det var jo, pappa var jo trener der og lærer der, men bare, det har vært rundt mange basketspillere som har vært innom Vang, og det har vært veldig fruktbart for dem da. Og så gikk jeg jo med, eller på Kjelsås, min generasjon da, vi var jo ganske gode, så vi begynte jo på Vang sammen da, så det var også kult, så da fikk jeg gått på skole med noen av mine beste venner, ikke sant? Ja, ja. Men ja, altså, han har jo alltid vært en av de som med fysisk trening er superviktig, og han har jo vært på masse sånn friidrettsturer da han var yngre med noe sånn landslagsutøver i friidrett og sånn. Ja. Hatt liksom sånn 3 måneders leirer i Australia og diverse steder da. For han er jo veldig interessert i idrett generelt, spilt masse tennis og diverse. Ja, Men jeg tror liksom det, en ting jeg tar veldig med meg er jo sånn, prøve å gjøre det så overførbart som mulig da. For jeg løftet ikke masse vekter da jeg var yngre på en måte. Nei. Men, og vi la jo ofte opp basketøkter til å jobbe med eksplosivitet for eksempel. Altså, folk tenker jo sånn, for å bli god i basket og hoppe høyt og sånn, da må du liksom drive med spennstopp eller altså, hva enn det er, ikke sant? Box jumps eller noe sånt, ikke sant? Ja. Men greia er sånn, hvor mange ganger hopper du ikke ordentlig i løpet av en trening eller visse øvelser, ikke sant? Så hvis du liksom bruker det ordentlig, da. Altså Jordan er jo kjent for å ha dunketrening etter trening, som spennstrening. Ja. Så han hadde liksom 20 minutter hvor han liksom dunket så og så mange ganger med høyre og venstre og av venstre ben, to ben, hva enn det er. Og det ble på en måte plyometrics i dag, da, ikke sant? Ja. Så jeg tror det er veldig sånn, jeg tror ikke du må, altså det er mange ting du kan kombinere da. Mm. Så det er sånn jeg setter opp basketøktene mine nå også, det er litt sånn, hvordan får jeg dette her til å være overførbart til en kamp, ikke sant? Ja. Så jeg tror det alltid handler om det da, og det var jo back in the day også. Klart, for det er sånn artig du sier det med at, jeg spilte med han, jeg spilte ikke så mye da var jeg veldig rookie, jeg var 14-15 år, begynte liksom å, skjønte jeg, har litt sånn anlegg for å kunne få bra spenst, liksom. Begynte å hoppe bedre og bedre, men øvde ikke spesifikt på det. Så sa han bare sånn her, han kunne liksom dunke, spesielt i preseason.
i preseason så var han ekstremt mye spretten, ikke sant? Han hadde en sommer til, naturlig, ikke sant? Og så spurte han sånn, hvordan kan jeg få bra spenst? Du har så god spenst, hvordan kan jeg få bra spenst? Du må bare hoppe mer. Ja, det er ikke sant. Men bare alle hopp du tar, hvis du kan gjøre hvert hopp til et bedre hopp, så blir du å hoppe bedre, liksom. Bare, ja, ok, ja. Om så begynner å hoppe tøv, bare hopp mer, liksom. Og det kan skje, jeg bare etter trening drev å prøve å dunke, liksom. Og til slutt så klarte man å dunke. Altså, ja, det blir sånn, liksom. Men når du da får liksom den bunnen, altså den basen igjen, så kan du begynne å apply mer plyometrics, og være mer spesifikk i en preseason. Eller i en offseason, mener jeg. Absolutt. Ikke sant? Men jeg tror det er lurt å bare, sånn, som du sier, bare, basic. Bare hvordan kan vi gjøre enkle ting i økene våre som gjør at vi fokus på eksplosivitet, fokus på å bare hoppe. Ja, absolutt. Bare være, altså, det høres. Spesielt når du er yngre, tror jeg. Ja, jeg tror liksom, når du er yngre, så skal du ikke tenke så mye på liksom, skal gå benke og squatte og alt. Altså, jeg tror liksom, det er så mye å hente uansett, da, bare på det liksom, ja, gjennom basket, eller som du sier da, bare generelt, ikke sant? Og derfor tror jeg det er litt, jeg har jo følt at jeg har overført masse fra fotballen, for eksempel. Så jeg tror det er liksom, altså, være en multisport athlete, da, lenger. Drive med forskjellige idretter og sånt, tror jeg er kjempesunt. Ja. Det tror jeg er veldig, veldig sunt. Og det er jo en del basisspillere som driver med sånne ting i off-season også. Altså sånn, Damien Lillard, for eksempel, jeg kjenner fetteren hans. Oi. Spilte jeg på lag med. Ja. Så jeg vet jo litt hvordan de jobber på sommeren og sånn. Og han jobber veldig alternativt, og har drevet masse med boksing og sånn, for eksempel, ikke sant? Det er liksom, ja, fotarbeid og koordinasjon og utholdenhet, ikke minst, da, på en litt annen måte, ikke sant? Og så kan du overføre det til basket, ikke sant? Altså, så jeg føler det er alltid ting du kan måtte hente fra andre steder. Da. Så jeg tror bare det, ja, som du sier, da, bare være i aktivitet og liksom, å gjøre det helt hjertelig, da, ikke sant? Jeg tror det er masse å hente der, altså. Ja, det gir mening. Ja. Men seriøst, med et sånt point så spiser du seg jo. Altså, det er jo sånn, jeg regner med de siste 10, 12, 15 årene, så har du jo trent primært basket, da. Ja, absolutt. For du må jo gjøre det for å bli god i basket, men altså, jeg skjønner ikke om jeg henter, liksom, kanskje spesielt i sånn off-season, prøver å bare gjøre et andre ting, som du sier at du, du stikker og spiller paddle, bare holder deg opp. Bare sånn, det er jo ikke. Det virker jo på en måte lurt, bare for å få litt annet bevegelse annerledes, annet type sport, men det er overførbart igjen. Ja, jeg tror det. Ja, det ble vel mer, som du sier, så var det jo, jeg tipper det, U16, da vi spilte landslaget første året der, så var det liksom første gang vi fikk ordentlig smake på nivået utenfor Norge, da, ikke sant? Spille mot andre land og på vår alder. Og det var det første gang jeg liksom følte sånn, okay, så er der lista ligger litt, da, ikke sant? Ja. Og da, fordi man vet jo ikke det man ikke vet, på en måte. Så da, etter det så ble det jo også litt mer spesifikt å vite hva jeg må bli bedre på og diverse, da, ikke sant? Ja. For å ta de nivåene og nå, fordi det er de jeg ville compete med, da, ikke sant? Klart. Det er de jeg skulle kjempe mot college og proffjobber og diverse. Ja. Vil du sånn si sånn, hvor, sikkert kjempet om spørsmål, men hvor kompetitiv er du? Sånn, er du ekstrem sånn her? Jeg vil si jeg er ganske kompetitiv. I hvert fall når det settes ordentlig i gang, da er jeg nok ganske kompetitiv. Jeg tror jeg faktisk er ok også på å klare å skru det av, så jeg klarer liksom å, i hvert fall til tider, hvis det er liksom, ja, jeg er ikke nødvendigvis en super dårlig taper hvis jeg spiller kort, for eksempel, da klarer jeg å, men ting som betyr noe, da blir det da blir det fyring. Da jeg har fått høre det også til tider. men det er jo en viktig ingrediens også, tenker jeg, i toppidrettslig. Herregud, det er jo det du jobber med, det er jo å konkurrere. Ja, er du gæren? Vi gjør det hele tiden hver dag. Og det er jo sånn, treningene våre i år var jo masse spilling, på en måte. Det var jo det, sånn vi ble bedre, da. Ikke så mye driller, for det synes jeg blir kjedelig i lengden, da. Ja. Men når du liksom, ok, la oss bare compete, liksom. Ja. Da får du liksom, da føler jeg du blir bedre, da. Har du følt at det finnes det sånn, altså, er du enig at det finnes drill players, så finnes det players? Ja, riktig. Skjønner du hva jeg mener? De som er jævlig gode å gjøre drill, så gjør det arbeidet der, men er det sånn som kommer i kamp, og så klarer de ikke å apply det, for de bare blir sånn i en boks, liksom. Ja, ikke sant? Ja, igjen da, så jeg tenker jo det handler om sånn overførbarhet, ikke sant? Ja. Så ja, det er derfor jeg er litt sånn der, de som driver med sånn ballbehandlingsdriller med tre baller, og det er liksom, altså, skjønner jeg mener, det er liksom hoppe gjennom noen rockringer, og det er liksom, det blir liksom, så jeg tror det handler om overførbarhet, og det er liksom, og jeg som sagt, ikke bare driver med driller, da. Nei. Jobbe med noe sånn en mot en king of the court opplegg, ikke sant, altså, så du får prøvd ut de greiene her før du kommer i en kamp, fordi alt er jo annerledes i en kamp. Klart. Og det er sånn pet peeve jeg har, da, kid som jobber med liksom tre ganger mellom beina, fordi det er liksom en counter til hvis forsvaret gjør det, ja.
Sånn, ja, det får du kanskje gjort en gang i løpet av en kamp. Mm-hmm. Men ja, de der 20 andre situasjonene, hvor det er liksom, ja, en ballskrin og pull-up på straffen, ja, det har du ikke jobbet med enda, liksom. Nei. Eid det først, liksom. Ikke sant, ja. For det er litt sånn interessant med sånn, hvis du ser i NBA også, da, Kyrie Irving er jo beste eksempelet. Ja. Kanskje den mest skilled spilleren ever, liksom. Altså, ja, highlight-tapen altså, er jo helt utrolig. Arguably, 100%. Ja, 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 ja. Men, det er det jeg sier til kids også, sånn, se mer fulle kamper, ikke bare de highlights som kommer opp på Instagram, liksom. Nei. Fordi det er sånn, han scorer, hvis han scorer 40, da, så er han kanskje sånn 6-8 poeng, som er helt superspektakulært, ikke sant? Som du ikke kan lære, egentlig, ikke sant? Nei, bare sånn. Bare sånn, ja, ville moves og syke finishes. Ja. Men så har han da 32 poeng som er basic reads da, som er liksom, det er kanskje 9 poeng på spot-up-treere, det er 15 poeng på, av ballscreen reads, altså ikke sant, sånne, yeah, ting da, det er, yeah, der det, poengene hans kommer, ikke sant? Og det er sånn er det med alle de beste spillerne. Yeah. Det har jo noen syke, yeah, highlights, men det er ikke der de får produksjonene. Nei, det, men det er veldig godt, godt poeng. Det er liksom, det er så mye sånn her, the basics som bare, mm, blir perfeksjonert, mm, som egentlig er mye av, mm, det de leverer inn en, ja, av det. Jeg krydder med noen syke highlights, liksom. Ikke sant? Ja. Det er liksom, de gjør det også når de må, på en måte. Men det er liksom, hvis du ser en hel kamp, liksom, så er det ikke det som får dem til 40 poeng, ikke sant? Nei, nei, nei. Så det, ja, derfor blir jeg litt irritert at jeg liksom, ja, øver på den ting som kanskje kan skje i en kamp, liksom, hvis du skjønner. Jo, bare skjønner, ja. Hei, basics, da. Og så kan du selvfølgelig, ja, leke med sporten og sånn, men ikke ha en hel økt hvor du øver på en ting som kanskje kan skje i en kamp. Ikke sant. Det, ja. Jeg føler jo at de beste NBA-spillere som er mest teknisk, de bare kommer av instinkt. Av, det er ikke sånn, ja, planlig. Nå skal jeg jo sånn, skal jeg snu meg der. Så, det er ikke en set route. Det bare skjer. Det er improvisasjon, liksom. Mm, ja, ja. Det er det vi snakker om, det er kunsten med basket. Kyrie Irving er jo det han gjør, de spektakulære tingene. Det er jo bare syke instinkter som bare Han, Jamal Crawford sa at han aldri øvde på ballbehandling. Nei, ikke sant. Og han er en av de beste ballbehandlerne ever, ikke sant? Det er helt sykt, liksom. Han sa bare, nei, jeg bare spilte, ikke sant? Han som spiller, du ser, har spilt mye street, da. Ja, herregud, det er jo sånn, han er jo street player. Mye kunstig å spille der. Ja, ikke sant? Han var kul spiller. Sånn der. Mm. Jeg fikk egentlig øynene opp for han da han var i Clippers. Riktig, med six man. Ja. Bare, what the fuck? Se på det der. Måten har liksom, sånne syke behind the backs variant som kom opp til samme side. Jeg bare, what the fuck? Han var spiller, altså. Ja, som bare det. Men liksom, igjen, han er sånn typisk sånn som bare, du ser at han bare er instinktiv basketspiller. Det er instinkt. Ja, spiller på instinkt, ja. Og det tror jeg også kommer av at de spiller så mye, da. Han er sånn, jeg vet, spilte masse på sommeren, liksom. Jeg tror han fortsetter det. Men masse pick-up runs og en mot en greier og sånn. Og da er det sånn, jo mer du gjør det, jo mer naturlig blir du, ikke sant? Så slipper du å tenke. Og jo mindre du tenker på en måte, blir du bedre. Ja. Jo, men jeg fatter den. Hvordan føler du balansen da mellom det å spille liksom i et system der ting skal gjøres på denne måten, og det her å bare løsrive seg og spille på instinkt, liksom. Ja. I en profesjonell setting, da, det er liksom, hvordan klarer du å kombinere dit? Hvordan fungerer det? Her, har du mye å si på hvem trenerne er? Eller hvordan? Ja, det er masse på trenerne. Ja. Og så blir det litt sånn rolle i laget. Det blir alltid sånn, noen får mer frihet enn andre, for eksempel. Mm. Så jeg tror det at det blir på en måte, ja, kunsten å på en måte gjøre det treneren ber om, da, og liksom være en stjerne i den rollen du får. Ja. Fordi noen er jo sånn, laget vi hadde i år, vi hadde liksom, noen var ballbehandlere på en måte, ja, jeg er en av de inkludert, ikke sant, som bruker ballskrin, skal skape for andre, altså sånt. Mm. Så hadde liksom, det var noen spillere som kort var sånn, nei, jeg vil ikke at du skal bruke ballskriner. Nei. Det er slutt med det, liksom. Ja. Gi det til andre, og så du har andre kvaliteter vi bruker, ikke sant? Ja. Og så var det andre som var liksom, nei, jeg vil ikke at du skal poste opp, liksom. Det er ikke din styrke. Har du en poste opp, så gå heller ut i en grenade action, på en måte. Altså, så det blir på en måte det å finne riktig system for deg også, da, ikke sant? Så det der, når du skal velge lag, og liksom ha den praten med treneren, og liksom, ja. Men det er også sånn interessant, da, fordi jeg føler jo alle tror at de må være så sykt gode til å score, og kunne alle disse movesene, ikke sant? Men jo høyere det kommer, jo mer spesifikt blir han rolle, ikke sant? Mm-hmm. Fordi det er jo sånn, hvert lag har jo bare en toppscorer, på en måte. Så det er liksom, alle kan jo ikke skyte hver gang ned gulvet og ha en ISO, ikke sant? Det er, så man må finne andre ting for å impacte det å vinne, da, ikke sant? Det er det alt handler om. Hvordan impacter du vinning, ikke sant? Og det er ofte, kan jo være vanskeligere å øve på, da, utenfor spilling, ikke sant? Men det er noen spillere som er sånn, det er en kar, han var på det tyske landslaget, Nils Giffey heter han, okay, som er sånn,
jeg synes ikke skillsetet hans er noe superimponerende, liksom. Nei. Men han har hatt en av de villeste basketkarrierene jeg har hørt om, liksom. Han var på de UConn-lagene okay. i college, som vant med Kemba Walker og sånn. Så han, han er jo two-time national champion der. Oh. Ja, vant bransje i EM med Tyskland, og ble verdensmester med Tyskland. Ja, ikke sant? Han spiller for Bayern München nå, da. Så han kommer til å vinne, tyske mesterskapet nå. Ja. Er jeg ganske sikker på om innen denne uka. Ja, ja. Spilt for Berlin, vunnet et par mesterskap der. Altså han, det er sånn, overalt hvor han har vært, da, så har han bare vunnet og vunnet og vunnet på det høyeste nivået, liksom. Shit. Og han er sånn, scouting-reporten er at han går ikke til venstre, ikke sant? Altså, ikke sant? Så det blir sånn. Så han finner liksom andre måter å være effektiv på, da, rundt 2 meter, ikke sant? Kan skyte og er liksom alltid på rett sted til rett tid, og ikke sant? Ja, ja, ja. Coachen vet akkurat hva han får fra han, ikke sant? Ikke sant. Så det, han kommer ut sånn, som en vinner, da, ikke sant? Han gjør ting som får laget til å vinne. Ja. Men sånn, hadde du puttet han i en sånn 1-0 workout, så tror jeg ikke han hadde sett superimponerende ut, ikke sant? Nei, ikke sant. Nei, nei. Men han vet akkurat hva som skal til for å vinne, da, og det har han gjort på det høyeste nivået, ikke sant? Og hvordan han kan bidra med, altså, komme med impact, som, med sånn, de her tingene kan jeg tilføre laget, liksom. Ikke sant? Og på en måte holde seg til det. Ja, ja, og han har hatt en helt utrolig karriere, ikke sant? Ja, ja, ja. Altså, den karrieren der, er, synes jeg, da, mer imponerende enn veldig mange andre. Ja. Som kanskje man ser på som bedre eller mer skilled players, da. Men han har jo vunnet på det høyeste nivået, så det er verdensmester og national champion 2 ganger, og det er helt utrolig. Ganske kult, da. Kult. Ja, veldig kult. Men hvordan er det sånn, at hvis du, har du noen gang vært i en situasjon der du, for at du har blitt så restrict at du ikke kan få lov å spille ditt spill på noen måte? Sånn. Ja, nei, altså... For du er jo en spiller som er, håper jeg si, du er glad i å ha ballen, naturligvis. Du er god med ballen, så det gir mening. Men tror du at du... correct me if I'm wrong, men ditt game er jo basert på at du må jo ha ballen for å kunne skape. Altså. Ja, jeg tror det har jo blitt en... Det er det jeg gleder meg litt til nå i Spania, fordi Spania spiller en litt annen måte enn Tyskland. Tyskland er litt mer sånn pick-and-roll-dominert. Det er jo mye amerikanere, det er litt mer ISO, det er litt sånne ting. Ja, ja. Men Spania, det er kjent for å være litt mer sånn... litt mer kreativt med angrepet, flere er involvert, altså, ikke sant? Det er bare svinges mer. Ja, litt mer kompleks angreps, sets og sånn. Ja, ja. Og jeg synes jo det er morsomt. Jeg trives jo egentlig bedre når flere er involvert. Jeg synes det er veldig gøy når alle føler at de er en del av prosessen, på en måte. Så jeg glemmer meg til også, en av mine styrker, synes jeg, er jo også å være av ballen, ikke sant? Ja. Det blir ikke så mye av det på landslag og sånn, nei, det... på en måte, men, og i bånden også var jeg også mye på ballen, men sånn, i Göttingen i fjor for eksempel, da spilte jeg også med en annen ballhandler, og da kunne jeg også spotte opp, jeg føler at skuddet mitt er en av mine styrker. Visst. Og det blir jo bedre brukt når det er avballen på en måte, kan space, ikke sant? Så, nei, det er litt rart det der, men det blir jo litt, kommer jo også litt til, ikke alltid med rolle, men selvtillit-greier også, ikke sant? Ja. Hva slags selvtillit klarer en coach å gi deg, ikke sant? Fordi du har kanskje en rolle, men så blir det sånn, ja, dynamikken i laget, det er mye faktorer, men så plutselig blir det sånn, ja, passer jeg i denne rollen, passer jeg i dette, i settingen, ikke sant? Ja, for nå må du begynne å stille de spørsmålene der. Ja, altså hvis det ikke går så bra i starten, ikke sant? Hvis du bommer noe skudd i starten av en sesong, så blir det sånn, ja, shit, er dette riktig, ikke sant? Sånne ting da. Ikke sant. Så du må liksom da bare, ja, men da er det sånn, det handler jo bare om å være, altså bare jobbe seg gjennom det og finne ut av ting. Ja, ja, og da er det jo det, igjen da, til der vi startet alt, jeg får si, tilbake til det mentale, ikke sant? Det er jo, ja, jeg mener jo at proffbasket er nesten 80% mentalt, liksom. Det er så sykt mye mentalt, da. Det er litt sånn, det blir litt Groundhog Day, da. Det er liksom samme dagen 10 måneder på rad, på en måte. Jo, jeg skjønner det. Det kan jeg si, jeg kan forstå det at du sier det, for det gir på mange måter mening. Bare det at det kreves mye av at du må være... alt fra å være til rett tid, med rett skjorte, den biten, liksom, til at du må levere hele tiden og gjøre det korrekt, liksom. Det er jo, altså, ja. Så du må liksom, ja, like det også, da. På en måte litt, du må på en måte fall in love with the process, er det jo folk som snakker om hele tiden, ikke sant? Ja. Men det der, ja, det tror jeg alle idrettsutøvere kan relatere til, da. Det at liksom, det er ofte en mye mindre glamorøs hverdag enn det folk tror. Fordi det er liksom, ja, treningen hver eneste dag. Dagene er helt like. Det er trening, og så drar du hjem og hviler, liksom. Det er mye det. Ja, ja. Så jeg tror liksom det, du må like det og prøve å bli bedre hver eneste dag og ta gamet til neste nivå. Og ikke bare, hvis det bare er det å liksom vinne kamper her og der som driver deg, så tror jeg tror liksom du må like det og liksom prosessen av det, da. Det harde arbeidet må du liksom også like på et visst nivå, i hvert fall. Ja, klart. Det gir mening. Er det sånn at, hvordan er det sånn, har du
har du lyst til å prøve, hvis du har fått muligheten til å spille G-League eller noe sånt, har det vært aktuelt gitt at du har nu jobbet der ganske mange år i Europa, og nå tar jo steg år for år, og nå ender opp i en av de største ligene i Europa? Ja, jeg kunne nok spilt i G-League. Jeg har fått noe, jeg har snakket litt med noen G-League-lag og sånn, jeg har fått noen tilbud der. Men jeg tror ikke jeg passer inn i en G-League-kultur, for det hele. Nei. Fordi det er jo på en måte, hele ligaen der er jo basert for å være et utstillingsvindu slash en utviklingsarena, ikke sant? Ja. Så jeg har jo snakket med en del, jeg har jo masse lagkammerater som har spilt i G-League. Det var det jeg har sett. Ja, og de er sånn, noen spillere trives veldig godt der. Mm. Men det er bare sånn, det er ikke fokus på det laget i det hele tatt. Det laget er ikke til for at det laget skal være suksessfullt, ikke sant? Nei. Det er jo til for at spillere skal prøve å komme seg opp, og det er nesten umulig, fordi du har allerede de gutta på two-way-kontrakter, ikke sant? Så jeg tror, hvis du skal til NBA, ja, kanskje du kan få en 10-day-kontrakt her eller der, men hvis du liksom vil nå NBA ultimat, så tror jeg nesten det er bedre å komme via Europa, på en måte. Ja. Fordi du spiller på en måte en annen type basket, ikke sant? Og igjen, det er jo sånn, i G-League så tenker man sånn, ja, spiller dritbra, snittet 30 poeng, bla bla, ikke sant? Men hvis du skal til Dallas, da, du blir jo ikke bedt om å skåre 30 poeng. Luka kommer til å ha ballen, Kyrie kommer til å ha ballen, ikke sant? Så det blir på en måte en helt annen ting, da. Ja, ja. Så jeg tror ikke jeg hadde trivdes med det, for jeg synes det individuelle er ikke så viktig for meg. Jeg har lyst til å vinne noe, altså med laget, da. Lagsuksess synes jeg er gøy. Ja. Så det er det som liksom driver meg, da. Så jeg tror ikke jeg hadde passet i et miljø hvor liksom folk forsvinner. Altså det laget byttes ut hele tiden, ikke sant? Ja. Så nye spillere signeres, og det, ja. Så jeg hørte at det liksom, jeg tror ikke det for meg, i hvert fall. Nei, jeg skjønner, for men det gir mening, altså sånn, ok, du setter det opp mot opp, men nå skal du sånn spille på en enorm stor arena, liksom. Ja. Bare sånn, det du skal, med der det er fankultur, det er folk bryr seg, det er liksom to av de største klubbene i hele verden, vil jeg jo si. Det er jo sånn topp 40 klubber i hele verden. Ja, topp 30, eller? Altså, ja, det er jo det, ja. Det er jo sånn, du har jo Barcelona og Real Madrid, det er jo større enn enkelte NBA-klubber, når du kommer til, liksom. Real Madrid i år var nok helt klart bedre enn noen av de verste NBA-lagene. Exakt. Sånn sett er det sånn, nå skulle du spille i den, med de guttene, kontra, altså, det skjønner jeg kulere enn å spille i de her B-hallene i USA, der det bare snakker om å vise seg selv frem, for eventuelt få en sjanse til å kunne få en 10-dagerskontrakt i en klubb i NBA, som mest sikkert kommer til å kutte det, fordi at du har ikke vært, altså, du skjønner hva jeg mener. Ja, det blir liksom sånn, du har et lag der da, som liksom er der og sånn, og så plutselig kommer det to karer fra, sendt ned fra NBA, og de får beskjed om, hei, du skal skyte 30 ganger i dag, liksom. Og det er sånn, ok, hva er navnet ditt, liksom? Så må du gi de ballen, ikke sant? Så blir det en sånn, ja, det blir en rar greie, liksom. Ja, det virker, det er jo egentlig jævlig synd, for Gud, det er jo ikke sånn det. Nei. Jeg har hørt noen som sa en teori på at de mente at de burde gjort sånn som, lage NBA mot et sånt cup-system, sånn, i stedet for det innsiden. Oppbruk og nedrykk og sånn. Oppbruk og nedrykk med G-League-lag. Jeg venterte at denne i den her in-season tournament, det hadde at du kunne ta med alle G-lagene også, og spille brackets der, så du i teorien kunne ha G-lag som vant. Det hadde vært kult. Det hadde vært jækla kult. Og for da hadde blitt mer sånn lag i måte. Ja, ikke sant. Og da får du i hvert fall vise deg frem på en måte, via lagsuksess og sånn. Exakt. Fordi Summer League, vet du, har du pleid å ha sånn G-League select-greie. Ja, stemmer det. Hvor du liksom har i hvert fall en gruppe som har spilt i G-League, da. Ja. Jeg vet ikke om de gjør det fortsatt eller ikke. Nei, G-League-spillere som spiller. Men jeg tror den ligaen i hvert fall begynner å bli, nå vet jeg at i år så fikk jo Phoenix, tror jeg det var, eller noe sånt, sitt eget G-League-lag, eller Portland eller hva det var. Okay. Så nå er det jo 30 G-League-lag, så alle lag har vært sitt lag, og jeg vet at pengesituasjonen der har begynt å bli bedre. De har sånne høyere lønn. Ja, stemmer det. Jeg kan putte inn karer fra, som dropper college, går rett fra high school inn i G-League nå. Ja. Uten å bli G-League Ignite. Det programmet ble jo skjøttet ned, da. Det ble det, ja. Åja, shit. Det gikk litt dårlig i år, da, tror jeg. Ja, ok. Men jeg vet ikke, Sønton D. Wade var der, altså. Ja, riktig. Ja, de hadde masse forskjellige karer. Men det er også mange som har blitt draftet. Sånn Scoot Henderson gikk nummer to. Han var innom G-League Ignite. Stemme. Men det er lagt ned, det du sier. Ja. Okay. Så det skal, jeg vet ikke hva, om de skal ha noe annet, eller rebrand, eller whatever. Okay. Men så jeg tror dem ligaen blir bedre og bedre også, ikke sant, og mer attraktiv og sånn. Og jobber liksom, jeg har skjønt at de jobber med profesjonaliteten og liksom rammene rundt, da. Ja. Så, ja, hvem vet, kanskje om 10 år så er det faktisk en attraktiv liga. Ja, det er jo. Men ja, jeg tror for meg nå så er det ikke det riktig. Nei, herregud, nei, det virker som at du er on the right path, virkelig. Altså. Men det er jo selvfølgelig, det er jo noe med det der, NBA er jo
alle vet, har jo hørt navnet NBA, til og med folk som ikke vet hva basket er, ikke sant? Ja, det er så det er jo noe med det der, når det har en liga som er assosiert med navnet NBA, så er det selvfølgelig interessant, ja, på den måten. Ja, det er liksom, ja, ja. Det bare veldig, liksom, ja, da har jeg sjekket av det på en måte, altså, så det skjønner jeg. Ja, men, nei, men jeg ser jo, men samtidig, jeg skjønner jo sånn, når du kommer til et visst punkt der, at ok, hvis du ikke er G-League, det er de første to årene av proffkarriere, liksom. Ja. Så liksom, men da, la oss nå bare gå den andre ruta, for den andre ruta er jo mye mer innholdsrik, ja, på et vis, og det er lagorientert, som du sier. Mm. Europeisk basket er mye mer lagorientert enn amerikansk basket på alle dager i uka, liksom. Ja, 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 100%. Så, og som en europeisk spiller som du er, så gir det jo mening at du trives godt, ja, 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 i et lagorientert system. Absolutt, og jeg har jo sett disse, jeg har fulgt europeisk basket veldig lenge, da, så det er liksom noen ligaer og lag og sånt jeg har fulgt siden jeg var liten, da. Ja. Luka Doncic sier at det er verre å spille i Europa, ja, enn NBA, liksom. Ja, ja, og det er flere av de som sier det hele tiden, ikke sant? Og nå er det jo flere NBA-karer som kommer til Europa, og jeg er veldig imponert, da, ikke sant? Jeg spiller mot Serge Ibaka i år, ikke sant? Ja. Han skal til Real Madrid nå, da, neste år. Sjukt, men, så du spiller mot ham på nytt, ja. Ja, ikke sant? Blir ikke kvitten. Det er kult, da. Ja, ja, ikke sant? Men det er kult å se, da. Han kommer jo over hit og selvfølgelig gjør det bra. Ja, ja. Men det er ikke sånn at han bare har flat out dominated hele tiden, ikke sant? Nei, det er klart, det er jo spillere i Europa, altså. Ikke sant, ikke sant? Så det er sånn, jeg tror liksom, veldig respekt av nivået i Europa, da. Jeg tror, ja, sånn, sikkert ikke så mange i Norge som skjønner seg på europeisk basket, fordi alt de hører om er NBA, ikke sant? Ja. Men jeg tror sånn, ja, det blir bare bedre og bedre, tror jeg, da. Hvordan er det å se Serge Ibaka på TV og på highlights, og så nå bare plutselig så spiller du mot ham? Hvordan er den følelsen? Bare? Han er bygd som en vegg, altså. Han er den sterkeste karen jeg noen gang har spilt mot, tror jeg. Ja. Bare ikke flyttet på ham. Det var liksom litt i scouten, da. Det er en annen kanskje. Han heter faktisk Devin Booker, men han, det er en annen Devin Booker. Ja, okay, ja. Men han har bygd ganske likt, da, så det er liksom to cementblokker der. Ja, okay. Og en del av scouten var liksom, ja, fight through screens, ikke sant? Ja, det er ikke noe, det går ikke, ass. Nei, det høres ondt ut. Ja, du må løpe rundt, ja, må løpe rundt, liksom. Ja, ja. Det er en av de største karene jeg har spilt på. Ja. Bra, da. Jævla bra. Ja, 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 det tror jeg på. Nei, han har jo spilt i NBA i så mange år, så... Ja, ja, han, den karrieren han har er jo... Ganske bra karriere, ja, ja, ja. Som bare det. Så, faen, men kult at han er en sånn spiller som han tar noen år i Europa. Mm, absolutt. Og det tror jeg er liksom for at... Biskert lei... Hvis du har vært på din, altså, aner jo ikke, jeg har ikke vært i NBA, så aner jeg ikke, men jeg ser bare for meg at jeg har vært såpass lenge i NBA, og sier at, ok, åpenbart mot slutten av karrieren, men la oss bare prøve noe da, nytt her, og for sikkert hente litt cash, men også bare sånn, la meg komme være med å bidra her. For du blir jo et sånn point, så blir du satt mer og mer på benken i NBA, og så er det liksom... Absolutt, og det er liksom over. Ferdig, ja. Ja. Nei, jeg er helt enig. Jeg tror de, og han har jo litt forståelse for det. Han har jo representert Spania sitt landslag, og ja, da han var yngre og sånn, så har han jo vært i noen sånne akademier og sånn, tror jeg. Exakt. Men altså de der, ja, noen av de NBA-gutta har jo også vært sånn, det hadde vært kult å oppleve en dag, liksom. De der, mange av de kom jo over og se Euroleague playoffs og sånn. Ja. Kevin Durant var i fjor, ja, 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 i Hellas og så kamp, og bare dette her hadde vært kult å spille for en dag, liksom. Det var dritkult. Ja, så liksom, jeg tror den kulturen er noe de... Ja, verdsetter da. Ja, Kemba Walker er jo i Monaco nå. Ja, jeg så det. Hvorfor sykte ikke det? Ja, og han har jo nesten ikke spilt, faktisk. Åja. Jeg vet ikke om han har vært skadet og sånt, men limited spilletid da, så han sitter 4 poeng eller sånt. Altså, ok. Ja, så det er ganske, det viser litt om nivået da. Det, virkelig. Det er, nei, europeisk basketball blir ofte litt undervurdert, tror jeg. Jeg tror fordi det. Man høres mye om NBA og det her. At, ja, absolutt. Og for alle, NBA er jo svært, og det er stort, og det er jo liksom, det er jo jævlig gode spillere der. Absolutt. Men det er en helt annen type basket. Det er jo liksom det. 100%. Ja. Men sånn, har du tenkt noe på sånn, nå er du liksom, nå er du midt i et helt rått eventyr som du har drømt om, og som du bare, det er jo dritkult, Spania, bro, det er liksom, hallo. Men har du tenkt på liksom, hvordan tror du liksom, tenker du noe på når det her tar slutt? For at nå er du liksom, nå er du midt i det, og du har jo mange gode år foran deg, fortsatt. Men tenk deg sånn her, hvordan skulle du liksom, har du også spillet i Norge en gang igjen, eller hvordan tenker du på de tingene der? Streife tanken der, eller? Ja, jeg føler jo, fra tid til annen så kommer det jo innom hodet, holdt jeg på å si. Jeg har liksom ikke en, jeg har ikke en alder jeg har tenkt at det er året jeg gir meg, på en måte. Nei. Som jeg vet at mange andre har. Okay. Mange lagkamerater jeg har hatt, da er liksom, ja, 34, det er liksom, eller ja, whatever det er for dem, da. Ja. Men jeg føler for meg så er det liksom, så lenge det er gøy, så lenge kroppen holder, så lenge jeg går i pluss, liksom, hvis du skjønner. Ja, ja. Det er liksom, hvis det regnes ikke i mening lenger, så blir det liksom, da skjønner jeg at det er tid å gi seg, liksom. Ja. Men enn så lenge så har det gått veldig pluss, da. Jeg liker dette veldig godt. Men ja, jeg har lyst til å, det hadde vært kult å ta et år i Norge igjen. Jeg hadde jo det. Sist jeg spilte i Norge, var vi Norgesmestere. Ja, ja. For du har både spilt for Bærum og for Sentrum.
Ja, spilte 3 år for Bærum, og, eller 2,5 basically, og siste året for sentrum da. Ja. Mm. Hvordan var det der å debutere så tidlig? For du var jo jævlig ung, var ikke 15 år, var ikke det var? Ja, det er riktig. Da vant vi jo det året der også faktisk, ja, ja. Så vi vant jo U16 og U, altså senior samme året. Ja, ikke sant. Men nei, det var jo, jeg husker jo det, jeg var egentlig bare med for å trene det året der. Ja. Og jeg vil jo på ingen måte si at jeg hadde en impact over det der. Det, jeg, altså, jeg var jo med for å trene, og jeg satt jo på enden av benken og kom inn hvis kampen var ferdig, liksom. Ja. Men det var en superkul erfaring, og det laget var jo veldig bra. Mm. Som sagt, vi vant jo, vi var jo Norgesmester i det året. Så var det da Flavin Davis? Nei, nei, det var senere. Det var senere. Dette var, Stian Mjøs var jo også veldig på det laget. Ja. Torgrim kom etter hvert. Ja. Okay. Da var jo han fra USA og kom til det laget. Ah. Vi hadde Lars Harto på det laget, noen norske legender, altså vi Ramme Haag, en svenske, ja. Philip Holm, som var en sånn liten, den Final Four var jo Tromsø faktisk. Ja, ja, stemmer det, ja, ja, jeg husker det, det var, ja. Slo vi Tromsø faktisk, ja, ja. Ja, det var drit. Ryan Ferranti var der, altså det var mye bra spillere da, ja. Som var veldig kult, en kule folk å lære fra. Ja, visst. Så ja, så spilte jeg der i 2,5 år, og så ja, til sentrum siste året, og så... For da gikk du fortsatt på videregående når du gikk til sentrum? Eller? Ja, det var ja, til i tredje klasse, da, basically. Hva var det egentlig grunnen til at du gjorde det, da? Det var jo litt sammensatt grunn, egentlig. Fordi for meg så var det siste året det handlet om å gjøre meg mest klar til college. Mm-hmm. Så klar til college som jeg kunne bli, da. Og det året før så kom vi jo til finalen med Bærum. Men vi hadde jo et veldig ungt lag, og det var ikke mange som forventet at vi skulle være der. Da dro jo Johannes Dolven dro til college, Anders ja. Nymo dro til college, så hele laget hadde mye utskiftninger da. Ja. Og sånn det laget så ut på den tiden, så trodde ikke jeg at den trenings... Fordi for meg så var treningshverdagen viktigere enn kampene, nødvendigvis. Ja. Ja. Så visste jeg liksom, i sentrum så var det masse gode spillere som dro dit, altså Magnus Midtvedt, Anders Stien, Torgrim Sommerfelt, altså... Frank Nyborg, altså the list goes on. Og Inge Kristiansen var jo trener der. Ikke sant? En trener jeg setter, har masse respekt for, og jeg vet hva slags regime han kjører da. Han liker liksom harde treninger, og at man skal jobbe for å bli bedre og sånn da. Ja. Så den, jeg bare visste at den kulturen der kom til å være noe jeg kunne trenge da, for å gjøre meg klar til året etterpå. Så jeg tror liksom, jeg hentet opp med å spille en del for sentrum, men jeg var liksom klar for å offre litt spilletid og sånn, for den utviklingen jeg kom til å ha hver eneste dag, da, å være rundt de gutta hver eneste dag. Men du var fortsatt ganske sentral på det laget, var det ikke det? Ja, jeg endte jo med å spille en del. Men, ja. Men det var liksom, hver, snakk om en competitive gjeng da, der var det jo liksom mange competitive people på det laget der, ja, det inkludert, ja, til og med folk som ikke spilte så mye, var jo også en stor del av laget. Ja. Kanskje det kuleste laget jeg har vært på, for det er ja. Kanskje som Jarl Jespersen og Isak Brodal og sånn. Ja, ja, ja. Det er jo folk som jeg ser på som storebrødre en dag i dag, liksom. Ja, men de, den kulturen de var med å skape, liksom, ja. Er helt utrolig, ass. Det var, ja. Kanskje det morsomste laget jeg har spilt på noen gang, liksom. Interessant. Jeg så for meg sånn her stereotyp og sånt. Han spiller Bærum, og det er sånn sosse. Så tenker vi i Tromsø. For hvertfall når jeg var yngre, så sa jeg, det er sånn her pappa-gutte hele gjengen, liksom. Ikke sant? Og så når du gjør sånn overgang til senteret, som er sånn, sånn stikk motsatt type, midt i byen, det er liksom litt mer street da, på et vis. Så jeg er sånn, åja, så kanskje ikke jeg er så pappa-gutt. Jeg vet ikke, altså, sånn skjønner man jo etter, herregud, hva er en pappa-gutt? Ja, ikke sant. Alle er jo basketspillere enn det. Men det var jo, ja, jeg er jo fra Kjelsås. Ikke sant. Så jeg er jo fra ja, nord i Oslo. Ja. Så det ble jo kortere reisevei og sånn til sentrum. Det var jo ganske deilig, og det også. Ja, selvfølgelig. Så gikk jeg på Vang, så det var liksom, det ble ganske fin balanse på det da, at alt var i Oslo og, og sånn, nærmere hjemme og nærmere venner og klart. Fikk jo mer venner og familie på kamper det året der også. Ja, ja. Det var artig. Det er gøy. Det er bare sånn, sent. Hvordan driver vi nå? Liksom? Ja, de skjønte at det var en link der med Vang og samme trener og den biten der. Sin ja, og det bare, ja. Det er, altså Magnus Mitte for eksempel er den største treningsnarkomanen jeg kjenner. Ja, ja, ja. Ja, han klarte jo å melde på landslaget, så husker jeg. Dette var jo før vi hadde ordentlig funding og sånn, så var det på en måte litt sånn dugnad i landslag da. Ja. Og Magnus var, jeg tror han var kaptein på det laget, jeg, til og med, men han er så glad i annen trening. Snakk om å være glad i annen form for trening, liksom. Han er, ja,
idiot på det greiene. Ja. Så han hadde klart å melde på hele landslaget på råskinnet. Ja. Det er sånn oppe ved Sognsvann. Ja. Så er det sånn lang, svær runde da, hvor liksom skal løpe gjennom gjørma i vann og opp bakker, ned bakker, og det er jævlig da. Ja, ja, ja. Men så ingen av oss andre hadde jo så utrolig lyst til dette da. Så vi var sånn, Magnus, hvorfor må vi gjøre det her liksom? Midt i en samlingshelg, og vi har liksom 6 timer i bein og sånn. Og han sa, dette blir kjempebra sånn, men han var jo skadet, så han løp ikke selv. Så han stod i tørre og klappet på siden og hadde seg en brys. Og, sånn. Og han var i livet herlig da, mens vi var jo gjennom gjørma, og herregud for et opplegg. Ja, vet du, han jobber litt med han i TV2, han er jo artig. Ja, han er fin fyr. Han er kjempebra, man skulle tro det på han. Ja, fin fyr, ass. Og veldig sånn, du som sier, trenings, jeg skjønner han, treningsdag om han, så var helt stærlig. Kringer. Nei, det er veldig artig. Altså, det er jo ikke så godt, det er et lag før landslaget, som bare er sånn, du, liksom. Ja, vi spilte, det var en Small Nations-turnering da, i San Marino i 2018, blir det vel? Ja, ok, ja. Det var ja, veldig kul gjeng da. Ja, ja, visst. Mm. Det var jo, var det ikke også noen sånne landslag som spilte sånne her universitets... Ja, ja, det, ja, ja det, vi var til Taiwan, da var ikke jeg med, det var det der, da var jeg skadet. Men okay. I Napoli, ja. Det var vel 20, det var etter det, 2019 tror jeg. Ja, ok. Ja, og det var også, det var dritkult. Ja. Det var jo det student-OL, basically, da. Ja, det var det, ikke sant? Ja, ikke sant. Så blir U24 eller et eller annet sånt, ja. Ja. Utrolig kul opplevelse, ass. Ja, det kan jeg tro. Det var liksom nærmeste vi kommer OL, da. Ja, si ja, visst. Men hvor liksom, hvor er, hvordan, hva er neste steg for landslaget, føler du, sånn? Hva er det vi mangler for å ta det her lille steget som vi nettopp begynt så for all del, men vi er jo, nå er jo ballen i gang, heldigvis, og det er jo veldig bra. Det er jo bedre enn for 3 år siden, for å si det sånn. Ja, ikke sant? Ja, jeg tror jo det, for det første blir det liksom utvikle en stor nok gruppe og få opp de yngre talentene her nå, som jeg synes er veldig spennende. Og så få de matcha mot internasjonal motstand, da. For jeg føler ofte det er, jeg synes ikke alltid det problemet er talent, liksom. Nei. Jeg synes ofte spillerne våre er like gode, hvis ikke bedre, enn mange av de vi spiller mot. Ja. Men jeg tror bare mange av de vi spiller mot har mer erfaring og har en matching daglig på den intensiteten og nivået. Mm. For jeg synes jo, ikke noe slemt med Bell ennå, men jeg ser jo mye Bell ennå også. Ja. Men det er ikke alltid den hverdagen du møter der, som du møter i utlandet. Det er ofte det man sier, ikke sant? Ja, klart. Forsvarsintensitet og så videre, ikke sant? Så jeg tror den biten der ofte blir, hvis vi kunne fått flere som har en hverdag hvor de trener med det trøkket, så blir det ofte ikke overgangen så stor. Ja. Fordi du ser ofte det i sånn, for eksempel juniorturneringer og sånn, hvor du, liksom, du har liksom 7 kamper da, ikke sant, på 2 uker eller noe sånt, så spiller man ofte veldig mye bedre etter hvert i turneringen. Første par kampene så får du liksom en på trynet, men så blir du vant til trøkket, og det, liksom, det fullbanepresset påvirker deg ikke like mye. Du blir vant til at det er en kar som closer ut når du skyter, altså sånne ting da. Så jeg tror det at jo flere vi kan få som liksom blir vant til det nivået, så kan vi få den kulturen, og de liksom, det blir ikke en like stor endring da, hver gang vi møtes. Nei. Fordi som du sier, så har vi ikke så mye tid til å trene og sånn. Nei, det er det jeg mener. Da er det sånn, du kan ikke, ja, du, jeg regner med det er jo intensivt når du trener også, men det er sånn, et sånt point, så kan du ikke gå all out hele tiden på. Nei, for vi skal jo spille noen dager, snart, ikke sant? Ja, ikke sant? Så, ja, det, ja, men det mener jeg, får flere, egentlig folk til, flere spillere til å være rutinert nok, eller få den rutinen, få den erfaringen til å kunne... Ja, og det er en veldig dreven gjeng nå, og det er sånn, altså da jeg gikk proff, så var det jo basically bare 2 stykker i utlandet, det var Karam og Chris Ebo. Ikke sant. Og du ser, nå er det jo, ja, begynner i hvert fall, og de er ganske ambisjøse de da, og jeg tror sånn, jo flere vi kan få som er i utlandet, så blir det også lettere for de som kommer etter oss. Fordi da er liksom, ja, vi er jo sparringspartnere, og jeg snakker jo en del med de yngre også, når de trenger hjelp, ikke sant? Hører hvordan de har det i utlandet. Ja. Eventuelt hva jeg kan bidra med da, ikke sant? Fordi det kan føles veldig ensomt, det profflivet, ikke sant? I hvert fall det første året. Jeg tror ofte det første året er det hardeste. Ja. Okay. Da møter du den hverdagen for første gang, og du er liksom på egen hånd, og som sagt, det er den samme dagen hver dag, ikke sant? Ja, ja, ja. Men så finner du ut av det, og hvis du klarer å stå i det første året, så tror jeg ofte det er lettere senere. For da har du liksom vært gjennom det første, og da vet du hva som forventes og hva som venter deg. Klart. Så jeg tror det er jo flere vi blir, jo mindre føler man seg alene, og jo lettere blir det å stå i det profflivet da. Det gir mening. Mm. Det gir mening, og det er sånn, ja, er flere i samme båt på et vis. Ja, det blir jo det, ikke sant? Liksom, ja,
Nei, men det der er jo interessant. Men jeg liker jo å tro at vi kommer til å bare se flere og flere. Vi ser bare, altså, vi snakker om det med at helt i starten her, med at gode trenere med trenerutdanning da, ja, ikke sant? Den biten der. Ja. Men jeg tror jo også at bare det at YouTube og internett, tilgang på informasjon er så mye større nå enn bare for 5 år siden. Absolutt. Bare sånn, absolutt. På hvordan trener Plyometrics, så har du sånn 8-9-10 000 forskjellige som forteller hvordan du kan gjøre det etter. Kontra før var det sånn, ok, jeg må bare kjenne rett guy som har skjønt noe som ingen andre skjønt. Så, ikke sant, 100%. Eller på drills, eller på skills workouts og sånn her. Altså, 100%. Så at det er håp og mulighet. Hvis du er sulten, hvis folk er sulten nok. Ja, absolutt. Det er liksom det det går på i det enda. 100%. Det, sånn, hvor jævla gire er det på å få det her til, liksom? Ja, men jeg er helt enig, så det er liksom, jeg føler det er en change i norsk basket. Jeg husker jo det, altså da vi var juniorer da, så var det veldig den der, det var college, ikke sant? Det var det alle drømte om, ikke sant? Ja. College basket. Ja. Men jeg merker det på noen av de yngre gutta som har vært litt med oss på noen av de landslagsvinduene, og til og med de yngre som jeg er litt rundt på sommeren og sånn, i haller og sånn. Ja. De drømmer jo nesten mer om proffliv i Europa nå, ikke sant? Så det er jo liksom, så de ser jo at det er mulig, ikke sant? Og det er liksom, ja, at det er liksom ikke bare den college i 4 år og så er man ferdig, men at det er liksom prøve å ta veien videre derfra, ikke sant? Shit, det er sant, altså. Det er kult, det er litt sånn mental switch der, da. Det er veldig bra, tenker jeg. For det er supert. Det er liksom, det er så mange veier her. Før var det bare sånn, du bare college nå. Ja. Så college er kult. Du har gjort det igjen, liksom. Så ikke det. Absolutt. Men det er liksom ikke, det er ikke en eneste ruta som, det vil være forskjellig fra spiller til spiller, tenker jeg. Absolutt. Så det er kult at folk får igjen opp for det andre. Liksom. Så blir det liksom vår jobb da, på en måte, å kunne hjelpe de og liksom dyrke den lysten til å spille proff da, ikke sant? Den motivasjonen de har og sånn, og liksom gi de verktøyene da, og det føler jeg det er liksom ja, altså oss eldre spillere og sånn som litt sånn mentorroller og sånn selvfølgelig, men også føler jeg det er liksom forbundet også med å se nytten av å få flere spillere ut da, jeg tror det er kjempenyttig, og jeg tror jo flere vi får ut jo mer den neste generasjonen igjen ser at det er mulig, ikke sant, så har du liksom en snøball som begynner å rulle da, ikke sant. Det som skjedde i Tyskland for eksempel, ikke sant? Dirk Nowitzki kommer til NBA, og plutselig er han er en banebryter, ikke sant? Og da er det mulig, og så ja, boomer basket i Tyskland, ikke sant? Og nå er det en verdensmester, ikke sant? Helt klart. Jeg er litt på den her, at vi trenger flere profiler ute, ja, som sagt. Det er jo sånn major key, egentlig. Mm. Men det må også være en arena-plattform for ungdom til å se opp til her i Norge, ergo. Ja. Jeg mener at BLN nå, det må mobiliseres på en annen måte enn det gjør just nå. Mm. Det er min mening. Jeg er jo egentlig ganske kvass på det. Jeg mener at det som gjøres i dag er alt for lite for forbundet. Jeg synes det er alt for feil fokus. Drivprøvd for et landslag, det er kjempebra. Og det er et must. Og veldig bra mobilisert første, spesielt første året der. Mm. Ja, det var ingenting til det var. Jordaland Fy og det er sånn, supert. Og bra, spille i Asker i Varner Arena. Ja, det er gøy. Det var skikkelig gøy. Kjempebra, liksom. Men hva gjør man liksom for, altså, men BLN nå, det som, for det er ikke så ofte det er landskap. Mm. Ja, nettopp. Så det der å kunne, at kids kan ha noe kult, tenke at det er faktisk mulig å bli proff i Norge. Så, du er avhengig av at folk er interessert i det, for å kunne tjene penger på det, men det er også sånn, basic ting som du kan gjøre, tror jeg, da, som gjør at det oppleves for de som kommer inn i hallen. For de som kommer inn i hallen, hvis de opplever at her er et proft opplegg. Ja, dette er et seriøst. Dette er seriøst, det er ordentlig, og det er et trøkk i hallen. Det er liksom litt show å være på kamp da. Det gjør at kids blir enda mer sånn, det her begynner jeg å drømme om, liksom, å kunne spille foran en crowd der det engasjeres, det er spillet som skjer i pausen, det er et lysshow, det er tingene som ikke er basketmessige, liksom, også. Absolutt. Og så er det sånn, det er lett for meg å stå her oppe og si det, jeg skjønner at det er jo mer, det krever masse, liksom. Mm. Men at man må bygge BLN, tror jeg, egentlig er veldig, det er nok viktigere enn man kanskje tror, egentlig. Ja, og så er det jo, det er kanskje, nå kan jo ikke jeg så mye om disse greiene, men jeg vil jo tenke at det er sikkert vanskeligere også å dyrke en hel liga enn det er et landslag, ikke sant? Klart, klart. Men det er ikke noe tvil om at et bedre produkt i BLNO leder til bedre produkt for norsk basket og igjen landslaget, ikke sant? Ikke sant. Og vokst og vekst og alt det der. Men, og det er jo liksom sikkert, det er jo store problemer som BLNO står overfor, men så er det også små problemer, ikke sant? Så det er liksom, jeg tror at alle små løsninger hjelper jo det også til slutt, ikke sant? Du må på en måte, det er umulig å legge en perfekt plan, ikke sant? Klart, selvfølgelig. Du kan ikke vente med en plan til den er perfekt, og så gjøre det, ikke sant? Nei, det skjer jo ikke, så du må på en måte
komme i gang og liksom, ja, endre det du kan da, tror jeg da. Ja. Ja, alle de små tingene, ikke sant? For liksom, du har det her med at, hva er det som, ok, du er avhengig av sponsorer for å få penger inn til, til å runne noe, hva som helst, ja, ikke sant? Og hvordan får du sponsorer? Man tenker sånn, hvordan får man sponsorer til å synes det er attraktivt å sponse en BLN-klubb? Ja, du må ha kule arrangement. Du må ha folk som synes det er kult å komme på kamp. Hvis du kan som en bedrift være med å sponse et produkt som er kul for folk å være på. Vi holder på med verdens, eller, det er jo, vi snakker om verdens kuleste idrett. Det er jo dritkul, highlights, dunking, atletiske plays, er det også masse venner som synes basket er, altså har begynt å se sånn Instagram highlights, så nå i etterkant har vært sånn, for det basket er en kul idrett, liksom. Ikke sant? Så det er jo, det er der, ikke sant? Så sporten selv er liksom, ja, det er det, sporten selv er seg selv. Men så det er alle bare de rammen rundt, bare at det er proft, kult å komme liksom, komme inn i hallen, på en måte. Den opplevelsen av, før noe er begynt, liksom. Ja, fordi det er jo sånn, for eksempel med landslaget, da, der er jeg veldig komfortabel med at, hvis vi bare får folk på kamp, så er jeg helt sikker på at de kommer til å ha en kul opplevelse. Ja, og det, til og med noen av de kampene vi har tapt, så har jeg fått sånn der, vet du hva, det var første basketkampen til sønnen min, eller whatever, helt klart kommer tilbake igjen, liksom, fordi det var et kult produkt, ikke sant? Så men, det er veldig klar over, ikke sant? Så, og der har du et prakteksempel. Det er liksom, det er veldig gjennomført fra A til Å. Ja, ikke sant? Det er liksom, selv det bare å komme inn i hallen er kult. Ja. Det er litt show. Produktet er der, ikke sant? Så der er jo kampen det å få folk til hallen, ikke sant? Så blir det prøve å få til det belønnet, da. Ja, og det er, sånn, det er jo lettere sagt enn gjort, som sagt. Men det er litt sånn her, jeg tror det er viktig at kids har noe å se opp til på en ukentlig basis også, ikke bare tre ganger i året. 100%, 100%. Det er ikke tvil om. Det er ikke tvil om. Så det er jo opp til klubber å være kreative og opp til forbund å lede det hele da. Centrum Tigers for eksempel har jo, jeg var på det forrige uke, Tiger Talks, jeg vet ikke om du så noe. Stemmer. Det var en sånn der konferanse basically for angående sånn inkludering og mangfold da, hvor Centrum er jo superflinke på det, og det er liksom åpne haller hele tiden, og ungdom fra hele Oslo kommer jo, ikke sant, sånne ting. Og det var jo altså, et superkul greie, altså, en virkelig en kul greie, hvor de hadde masse speakers som var av superhøyt nivå. Ja, så hørte du Gro Harlem. Ja, ikke sant, ja, det er dritkult. Men det er liksom en greie de har satt i gang med, ikke sant? Så har de det, den har du jo hvert år, ikke sant? Marco Safadi har vært konferansier, og da er liksom både bedrifter og enkeltpersoner, da kan du betale en sum, ikke sant? Så det er ganske dyre billetter, men for bedrifter så er dette også en fin måte å mingle med andre ting, ikke sant? Sånt, ikke sant? Så det er jo superkreativt og veldig bra, da, ikke sant? Så det er en veldig kul greie. Så det er en måte de har begynt å jobbe med en inntekt, ikke sant? Og så spre navnet Centrum Tigers, ikke sant? Det er jo det brandet blir bare mer og mer positivt og større, ikke sant? Jep, jep. Så det er en superkreativ og bra greie de har begynt med, ikke sant? Så, artig å se liksom, hvor forskjellig og samtidig så lik, som et type klubber som for eksempel Centrum og la oss si Asker da. Asker har også mange ungdomslag og barnelag, ikke sant? Men de er liksom... Nå kan ikke jeg nok om noen av dem, men du skjønner, det er som profilen deres er, de gjør egentlig det samme, men de har opererer på to forskjellige måter. Ja, ikke sant. Så vet du, sånn Gimle for eksempel har jo hatt masse suksess med, så har jo de hatt mange gode spillere kom gjennom klubben da, ikke sant? Men de har jo, er en av de klubbene som prøver å liksom betale spillerne sine litt. Ja, stemmer, sånn imot, norske spillere. Ja, norske spillere liksom. Og da imot at de også trener en del yngre lag i klubben og er i klubben, og det er jo rollemodeller som bare det, ikke sant? De ser opp til de spillerne masse, ikke sant? Så jeg tror jo det er noe med det også, at de liksom ser og er rundt disse spillerne, og liksom, så det de har på gående er jo kjempekult. Og det er sånn her, har du importspillere da, om det er norske eller utlendinger, bare det er så viktig å bruke dem i hele klubben og de yngre. Altså, det var jo sånn vi hadde, husker du, Tromsø Storm til da jeg var kid, så var det sånn, da var det jo sikkert en 8-9 stykk som hadde kontrakt, liksom. Ja, ikke sant, det var penger, som det fikk litt flow med cash der, som vil si at alle ungdomslag hadde en stormspiller som coach. Ja, ikke sant. Og de hadde kjørt til camps, i hvert fall 3-4 ganger i løpet av et år, og det var liksom, de brukt masse for å coache yngre. Og da blir det ofte enda mer seriøst igjen. Det blir litt sånn, til og med hvis du ikke blir rik på de pengene, men det er liksom, det er en sum, og da blir det en kontrakt, og da blir liksom, altså det går begge veier da, det blir ikke bare sånn, dette gjør jeg fordi veldedighet, liksom, ikke sant? Altså, jeg spiller på dette laget bare fordi jeg har lyst. Jeg får ikke noe igjen for det på en måte, ikke sant? Men da har du liksom noe som går begge veier, og da tror jeg det blir litt mer seriøst, og så kanskje du holder på, for jeg føler jo at Belenno, det er jo blitt en super ung liga.
Ja, ikke sant? Det blir sånn her, hvordan klarer du å holde på de i 20-årene da, ikke sant? Ja, det er akkurat det som midten av 20-årene, det er jo det som er nøkkelen egentlig, tror jeg da. Ja, altså derfor mener jeg at akkurat derfor det må profesjonaliseres mer, sånn at folk har muligheten helt tatt til det. Men sånn, så hvor begynner man da? Det er litt det da. Ja, det er liksom, du kan begynne i begge ene, og du skjønner at begge, du burde egentlig begynne til den andre. Ja. Altså, det er sånn, ja. Så jeg tror ikke, som sagt, jeg tror ikke det er en perfekt plan for det. Men jeg tror liksom alle små detaljer teller da, og jeg tror liksom det er viktig på både herre- og damesiden, for den, når vi snakker om det også, at det liksom, man prøver å se muligheter da, og siden da tror jeg også dører åpner seg down the road, ikke sant? I aller høyeste grad. Jobbe med gode intensjoner og alt det der, så blir det bedre til slutt. Ja. Men det er spennende å se hva, spesielt for noe som er landslaget, og det er veldig kult den jobben som ble gjort der, på sånn administrativt virke, som at det er litt sånn, det har vært et drive der, og det håper jeg at det fortsetter, for at, og at dere fortsetter å pisse på og prøve å bli bedre, liksom, som lag, så er det jo å bygge et fundament for fremtiden. Det er jo morsomt å være med på den reisen, da, hvor liksom, jeg føler jo norsk basket også har noen problemer de ikke hadde for, som 10 år siden, da, som vi snakket om, at liksom, nå er det, over 20 000 basketspillere i landet her, og det er liksom, det blir jo større og større, ikke sant? Så det blir bare, nei, det er en kul reise å være med på. Ja. Bare liksom være med på å gjøre idretten vår større da. Ja, det høres fantastisk ut. Når du reiser tilbake til Spania da? Jeg skal til Spania i midten av august en gang, tror jeg. Ja, ok. For preseason. Så du har rett og slett, du har da nesten 2 måneder med off-season da. Ja. Trening å holde på. Hvordan hva du skal gjøre i off-season? Har du noen planer, altså legg opp noen planer sånt nå, når du nettopp kommer til det? Jeg skal med landslaget til Madrid nå om 2 uker, og så har jeg noen sånne småtur jeg skal på. Jeg skal ha et bryllup i Kroatia, besøke en kompis der, og så... Det er artig, det skal jeg også gjøre, faktisk. Skal du det? Ja. Jeg tror nå... Ender på samme bryllup. Ja, let's go, Aron. Det var lettest. Jeg skal faktisk nå om en uke. Ja, skal du det? Ja, riktig. Ja, så moro. Tilfeldig. Ja, veldig. Ja, så det blir noen småtur her og der, og så jeg er veldig glad i Oslo sommer, da. Ja. Spesielt fordi jeg ikke får mye tid i Oslo ellers, men også fordi... Jeg har mye venner som også er mye i Oslo, og vi snakket om det før vi begynte, men det er ikke noe bedre enn Oslo på sommeren når det er bra vær. Ikke sant? Det er jo en helt egen vibe i byen. Da. Så jeg kommer til å være mye i Oslo og trene her. Og, mye småting, sånne ting. Nice. Mm. Nei, men det høres ut som du har en bra plan for sommer. Det er jo deilig da. Så. Akkurat. Prøv å holde den litt spontan. Ja, det er ikke det fint når du ellers har såpass Det er herlig. System. Herlig er det. Du må ha masse lykke til. Det var jævlig kult at du tok siden til å komme hit og prate det for meg. Takk for meg. Takk for meg, alt jeg vil si. Altså, kult du kunne være her. Ja, så bra. Så må du jo bare fortsatt trykke på. Vi følger jo med. Synes det er så artig å se på landskapet. Det er masse highlights som blir publisert av dere også når dere har spilt. Ja, ikke sant? Det er kult, vet du. Dritbra. Må få ut content. Ja, jeg setter push. Det er litt bra ut.